Velkommen skal du være til Studio Direkte her i Pinsen, hvor vi befinner oss på Visjon Gjestegård med pinsestevne. Og halleluja, vi opplever at ånden faller, vi opplever at mennesket møter Gud, og det herlig. Det jo derfor vi feirer nettopp pinse, nettopp fordi da var det menighetens fødselsdag. Det var da menigheten, kirken, ble født på Øvre Salen i Jerusalem, da de 120 var i forventning til at den hellige ånd skulle falle, som Jesus da hadde lovt da på Kristi himmelfartsdag 10 dager før, hvor han sa at «Men dere skal få kraft i det den hellige ånd kommer over dere, og dere skal være mine vitner i Jerusalem, Judea og Samaria, like til jordens ende». Du skjønner det at uten den hellige ånd så kunne vi ikke gjøre det umulige mulig. Og det derfor den hellige ånd har kommet, nettopp fordi at før det skjedde, så var Jesus, han var begrenset til tid og sted, rom og tid og sted, som han opererte i. Men nå er Jesus da allesteds nærværende ved at Faderen sendte den hellige ånd i hans sted. Så nå er Jesus i Kina, han er i Afrika, han er i Norge, han er i Amerika, han er overalt. Og hver den som påkaller Herrens navn skal da bli frelst. Det er det. Og Gud han har da utøvd sin ånd over alt kjød, står det. Og det begynte med 120 i Jerusalem på pinsefestens dag. Da ble de alle døpt med den hellige ånd. De begynte å tale i tunger og profetiske ord. Og det er jo tegnet på at du er døpt i den hellige ånd. Det er det at du taler da i tunger. Og dette med tungetale og tunger i bønn, det er jo en veldig energikilde, halleluja, for å leve da et overnaturlig liv i Kristus Jesus. Halleluja. Så det er derfor vi er her, det er derfor vi er på lufta, for nettopp å feire da pinse, denne høytiden som også er en helligdag, og helligdager i Norge. Det synes vi er veldig, veldig sterkt å få lov til å feire. Willy, som er en herlig, kjent broder for mange. Han har jo besøkt Norge mange ganger, og han er jo en som... Når det gjaldt løping, når det gjaldt mange ting, men så reiste Gud han opp som en sterk ungdomsevangelist som hadde store, store vekkelser blant... opplevde sterke møter med han, og spesielt så har han faktisk, han og kona, de har en spesiell gave til å be for at da folk skal bli gravide. Vi har flere eksempler på det, av folk som har strevd for å få barn, ikke har fått det, og så har Deborah og Dwayne bedt for dem, og så har det skjedd at de har da fått barn etterpå, selvfølgelig. Det skjer jo i en naturlig kontekst, og så er det noe overnaturlig som skjer. Så det er det som den hellige ånd har kommet for, det er jo at vi kan gjøre det umulige mulig ved at den hellige ånd kommer over oss, så vi kan være vitner om Jesus Kristus. Og Svein, vi opplever jo det at pinse og høytider er en spesiell vanskelig tid også, for de som kanskje ikke har familie eller som er ute og feirer. Og derfor står ikke telefonen her på callcenteret, eller det ringes inn bønnebegjær på bønnebegjær, og det er jo derfor vi er her. Det er jo derfor rett over gangen så har vi jo bønnesenteret vår, der ligger det jo 100 000 av bønnebegjær som vi også har bedt for selvfølgelig i dag. Amen. Og det er klart, Jan, du nevnte på 120 på Øvre Sal, men vi har den store visjonsfamilien, som også er brennende i ånden, også er aktive, også på en måte står på for vekkelse og reformasjon i Norge. Så det er sterkt med visjonsfamilien.
Bergen. Så, og bønnebier, vet du, sant? Vi kunne nevnt mange gaver gjennom Duane Swilly, og du nevnte på det med barnløshet, Jan, og, ja, og få de fruktbare, men de har også en veldig sterk tjenestegave når det gjelder dette med ekteskap. Ja. Til å drive familierådgivning, ja, til å komme med råd i så dette er et ektepar med masse gaver, så du sitter her i kveld, du må i hvert fall benke deg til sendingen nå i kveld og få med deg hvert ord som går ut i kveld. Amen. Yes, ja, da er vi i gang. Ja, og da er det sånn at vi har fokus på bønnebjerg. Du kan også vipsa inn denne kvelden, og der er folk på kålsenteret her under hele sendingen, og så avslutter vi også denne sendingen her fra kålsenteret. Og da begynner vi med vipsnummer, det har du allerede fått det på skjermen, det er 22 10 10, for deg som ønsker å være med også med en gave. Ellers er det sånn at du kan gi på sms kodord VISION til 2210, eller du kan ringe til kålsenteret 32 21 13 13, og så er det dette med bønn, vet du, og det er så herligt når du ringer inn bønnebjerg. Vi får bønnebjerg fra stadig nye mennesker, og det er vi så takknemlige for, den tilliten som du viser oss, og vi viser deg respekt, vi tar deg på alvor, og vi har et begjær i vårt hjerte at du skal få ditt bønnesvar i Jesu navn. Så vi står sammen med deg og dere og alle som sender inn bønnebjerg. 32 21 13 13, og for bønnebjerg til kålsenter, eller bønne-iPaden, den står på lading rett bak meg her. Da er kodord bønn, husk, mellomrom, og så skriver du bønnebegjæret ditt, og så sender du det til 2210. Det blir som en vanlig melding som vi sender gjennom store deler av døgnet. Så da er vi i gang her fra kålsenteret. Jan har åpnet sendingen, og vi går rett til møtesalen, hvor det er lov. Vitnesbyrd, og det som hører til i et møte, det viktigste er at Jesus, han er her. Vær så god.
hans nåde vare for evig. Vi kan se
Halleluja! Velkommen skal dere være, alle som har kommet hit, og velkommen til å være dere i de 10.000 av hjem rundt om i Skandinavien. Vi kan feire da pinse. Hvor folk ble født på ny og gikk inn i en troens dimensjon. Som samlet på Øvre Salen, de hadde jo vært med Jesus. Det var jo mange som fulgte Jesus rundt omkring. Men det dabba av etter hvert. Men det var 120 som holdt fast på det som Herren hadde lovt skulle komme da i Jerusalem, for det at Jesus sa det skal bli i byen inntil dere blir ikledd kraft ifra det høye. Halleluja. Og de visste ikke hva det var. De visste ikke hvem den hellige ånd var, for Jesus sa, jeg går, og Faderen skal selvfølgelig, den hellige ånd er en person. Han er ikke tungetale, men han er en person, den tredje personen i guddommen. Takk og lov. Det er jo ikke sånn at vi som kristne tror på tre forskjellige guder. Nei, vi tror på Faderen, Sønnen og den hellige ånd. Amen. Og da var det jo sånn at Jesus var jo begrenset når han gikk her nede til tid og til sted. Han kunne bare være på ett sted av gangen. Om jeg ikke går bort, så kommer den hellige ånd ikke til dere. Så nå er Jesus allesteds nærværende. Han er i Kina. Han er i ditt hjem i dag. For at hver den som påkaller Herrens navn skal bli frelst. Han er i Argentina. Han er i Afrika. Ja, han er alle steds nærværende, så er den hellige ånd til stede. Halleluja. Og da falt den hellige ånd på alle. Det står det at når pinsefestens dag var kommet, var de alle samlet i en akkord på samme sted. Halleluja, det kom et veldig vær som fylte hele rommet der de satt, og det viste seg tunge liksom av ild. Halleluja, de begynte å tale i tunger. Amen. Alt dette som ånden ga dem å tale. Og det ga seg selvfølgelig utslag i at folk begynte å oppføre seg rare, ikke sant? Det var ikke sånn at det var sånn at de foldet hendene sine og var andektige, liksom sånn. Nei, det kom et veldig vær, står det. Det er et stormvær. Så det ble ytringer da. Noen skalv og noen spektakel i Jerusalem. Og da sa folk som ikke forstod det, disse er fulle av søt vin. Amen, for det at når den hellige ånd kommer, så ser du full ut, vet du. Skjønner du? Altså, det blir noen ytringer da. Amen. Og det er derfor men bli fylt av ånden. Amen. Så når du blir fylt av ånden, så skjer det noe med sjela di, det skjer noe med kroppen din. For å si det sånn, du mister kontrollen. Takk og lov og pris. Og da kunne Peter stå frem og så si, disse er ikke fulle som dere tror. Det er jo bare, det er jo bare liksom klokka 9 om morgenen. Og da, folk som er på fylla, de sover da klokka 9 om morgenen, vet du. De som drikker seg fulle, de er fulle om kvelden og utover natta. Men om morgenen så sover de. Men så sier Peter det at, hei, dette er det som er profetert ved profeten Joel. Amen. Mange hundre år tilbake. Og der står det det at, og deretter skal og døtre skal tale profetisk ord. Deres gamle menn skal komme, og deres unge menn skal ha syner. Halleluja. Og det betyr at jeg er ung som
Så når du har begynt å drømme, så er det fordi du har blitt gammel. Det er helt i orden. Halleluja. Amen. Så det står det altså at gamle menn skal ha drømmer, og deres unge menn skal se syner. Amen. Ja, og så over treller og trellkvinner vil jeg utyde min ånd i de dager. Og jeg vil gjøre underfulle tegn på himmelen og på jorden, blod og ild og røksøyler. Solen skal bli forvandlet til mørke og månen til blod før Herrens dag kommer, den store og forferdelige. Og så står det det, og det skal skje hver den som påkaller Herrens navn skal bli frelst. Sions berg, og i Jerusalem skal det være en flokk som har sluppet unna, slik Herren har sagt. Og blant de overlevende skal de være som Herren kaller. Amen. Så disse 120, de har jo blitt nå til 500 000 000 mennesker rundt om på jorda. Det er jo sterkt. Så den profetien der, den ble ikke fullført i Jerusalem. Amen. Men den begynte da. Du vet, profetier er ofte noe som går gradvis videre. Og enda så er jo sånn at den hellige ånd ikke har blitt utgitt over alt kjød, over alle mennesker. Amen. Men det kommer til å skje i endens tid, så kommer og det er jo bare sånn at vi her i Vesten så lever vi i et postkristent samfunn. Altså, det betyr at det var en gang vekkelse her, det var en gang en bevegelse av den hellige ånd som var sterk, som ikke er så sterk lenger, men vekkelse med tegn, under og mirakler, det går over hele store deler av verden som vi opplever. Jeg mener, vi har megakirker i Afrika, vi har i Sør- og Sentral-Amerika, vi har i Indonesia, det største muslimske landet i verden, store, store, enorme vekkelser og menigheter. Og det som kjennetegner disse menighetene, det er jo at de er døpt i den hellige ånd og ild. Det er det karismatiske, pinsekarismatiske, de er venner da av pinsen. Halleluja, mens de gamle kirkesamfunnet skrumper inn og dør mer eller mindre ut, kan du si. Men vi tror, halleluja, at Norge skal bli frelst. Tror vi på det? Vi tror at den hellige ånd faller, halleluja, som på pinsefestens dag. Og det er klart, hvis du ikke har opplevd det, så skjønner jeg det at du er skeptisk til det. Men du vet, når den hellige ånd kommer og møter deg, så er det så voldsomt. Amen. Oss her i kveld som tror det er Levi Jensen. Kan ikke du komme hit? Amen. I Levi Jensen, en klapp her. Halleluja. Amen. Takk og lov. Halleluja. Yes, her har vi ungdomspastoren Levi Jensen. Wow. Halleluja. Vet, ikke noe varsel i det hele tatt. Kom her, liksom. Ja. Det er også den hellige ånd, kan du si. For den hellige ånd, du kan ikke planlegge den hellige ånd. Nei, du må flyte med den hellige ånd, ikke sant? Amen. Så her planlegger vi ingenting. Det eneste vi planlegger her er at vi ber før møtene om ledelse, fordi vi er avhengig av den hellige ånd. Takk og lov, og da drar vi fram Jensen, Levi. Amen. Fordi at vi er ledet av den hellige ånd. Og så sier da Jensen det som, halleluja, den hellige ånd sier. Og hva sier den hellige ånd? Norge skal bli frelst. Nå har vi sett mye gærninger som djevelen har gjort, så nå inntar vi dette landet her. Amen. Og jeg har lyst til å komme med den visjonen som brenner i Levis ministry, som jeg har som organisasjon. Kan jeg over til å ta det? Ja. Og jeg har så masse lukselapp her. Den Bibelen her er Norges mest kjente Bibel, tror jeg. Det skal være lenge. Og så kan vi begynne fra vers 3.
Det er herlig. Og det står om endetiden da, det er Herrens plan over den siste tidens evangelister som vekkes opp i dag. Da står det, en ild fortærer foran dem, og bak dem brenner det flammer. Landet er som Edens hage foran dem, og etter dem er det som forlatt ødemark. Sannelig ingenting skal slippe unna av dem. Det ser ut som hester som går, som stridshester, slik løper de. Med en larm av vogner springer de over fjelltopper. Det er som lyden av flammende ild, som fortærer halmen, og som er sterk folk, som fylket til strid. Framfor dem som vrir folket seg smerter. Alle ansikter blekner. De løper som mektige menn. De klyver over murene som stridsmenn. De er hver menn blant dem som følger denne veien, de skal gå. Og de bryter ikke ut av rekkene. De dytter ikke hverandre til side. Hver av dem går den bene veien han skal gå. Selv om han faller blant våpenene, så stanser de ikke. De løper frem og tilbake i staden, og de løper på murene. De klyver inn i husene, og de går gjennom vinduene som en tyv. Da er du ivrig. Da skal du ha sjelene. Halleluja. Da plyndrer vi helvete. Da skal de bli frelst, altså. Halleluja. No mercy. Jorden skaker foran dem, og himmelen skjelver. Solen og månen formørkes, som pastor sa her. Og stjernene mister sin glans. Herren løfter sin røst rett foran dem og sin hær. Og hans leir er meget stor og sterk. Sterk er den som utfører hans ord, for Herrens dag er stor og meget fryktydende. Hvem kan utholde den? Halleluja. Så Herren her mener business i disse dager her. Vi går inn, du skjønner at det er den tiden her, så Jesus sier at å arbeide om dagen, for om natten kan vi ikke arbeide mer. Og det er nettopp det som skjer her, som pastor Jan sier, at han skal utyre sin ånd over all kjød. Og det er det som skjer nå, at Herren her vekker opp steingærne råtasser, som jeg kaller det, og det er jo ungdommer som er evangelister. Fordi at det var et kvinnefolk som har profetert og over titals år siden her i Norge, og så sier at jeg tror ikke jeg har sett deres tårer, sier hun. Herren sier det, og at jeg har hørt deres bønner. I denne siste tid skal jeg vekke opp ungdommer av her, av evangelister, som skal inntage denne tiden her. Halleluja. Så jeg får lov til å være med på dette her, for jeg er vel en som Herren har satt til for oss å reise opp her av ungdommer. Og det er det jeg gjør. Du skjønner at jeg catcher ikke eldre folk, men de ungdommene kommer til å gjøre det. Jeg tror det, at når du ser at det står en pike eller en guttunge da på 12-13 år gammel, tårevåte øyne, og de står og profeterer over folk som går på gaten med krykker og gåstoler, de kommer med kunnskapsord, og jeg tror det at det er bare voksne folk, de passerer skyggen til dem, så blir de helbreda. Denne tiden her kommer til å bli så sterk, det kommer til å bli så mye mirakler på gatene, at vi må ikke begrense Gud. Jeg tror at det blir vanvittig sterke ting av mirakler som kommer til å skje. Det kommer til å skje på Vinmonopolet, Kiwi-køer og rundt på kjøpesenteret. Masse herlige ting som Herren kommer til å gjøre. Så ikke begrense han, ha forventninger til hva Guds kraft kommer til å gjøre nå. Vi skal se sterke ting. Og vi står nå i startgruppen for dette her. Halleluja. Så dette her arbeidet her som jeg har fått lov til å være med på, som den hellige ånd drar i gang. Halleluja. Det er bare starten vi har sett. Halleluja. Nå er det tusenvis av ungdommer som bøyer sine knær for Herren nå. Halleluja. Min telefon står ikke stille. Det ringes mange, mange. Jeg er 50 frelse i dag. Det stopper ikke. Det er hele tiden. Halleluja. Så det er veldig herlig å få lov til å være med på dette her. Amen. Og all ære til Herren. All ære til Herren, altså. Og du kan tenke deg det at det er de jeg får se og høre blir frelst. Men hva med alle de som får lov til å se på deres kanaler, Visjon Norge, og kanskje noe av YouTube-kanalen min og andre kanaler? Du vet at dette her ligger på internett, det er voldsomt kraftig verktøy. For at folk kan se på dette på natta, og så begynner ånden å tale til deres hjerter, og så tar de imot Jesus. Så jeg tror det. Når vi sover, så er det mange tusen som tar imot Jesus på grunn av det Visjon Norge gjør. De har masse liggende ut på nettet, på YouTube, også på Facebook, og så har de egen kanal der de ligger ute. Jeg også har noen kanaler der de ligger litt ute. Jeg tror folk, de ser på dette her, det toucher deres hjerte, og de blir frelst.
Det er så herlig med brødre som reiser seg opp og så gjør det Herren har talt dem. For at vi har tenkt at vi vil ikke komme tomhent hjem til Herren, men vi vil levere en skare av folk. Amen. Halleluja. Tenk på det. Jesus, han blødde og døde for alle vårs. Amen. Så nå det bare vår tur å høste det inn. Halleluja. Og det hjertene dere, altså at jeg opplever også det som står i Lukas 10:2. Da står det, høsten stor, arbeiderne få. Be derfor høstens herre å sende ut arbeiderne. Ha den bønnen i hjertet deres, ta det med hver dag. Så at vi bare ber far å sende ut arbeidere, for den høsten her svær, forstår du. Amen. Og jeg vil også appellere til pastoren. Ikke være så veldig skeptisk til hva Levi gjør for noe. Han ser kanskje tullet ut og gjør mye rart på gatene. Men du skjønner da at jeg drukner i arbeid. Sånn som Peter, vet du, han, båten var fullt i rekka med fisk. Han måtte rope på hjelp for det rett før båten gikk under, forstår du. Og jeg gjør det i dag også. Og jeg håper det at jeg får et større oppmøte av pastorer i de byene jeg kommer til. Sånn at de klare til å levere barn inn i åndelig hjem. Mange ganger så har jeg meet up. Jeg har bare 200, 300 og 400 barn som møter opp hver by jeg kommer i. Og du skjønner at når ikke pastorer møter opp der, så reiser jeg hjem igjen. Og det jeg ender med da, det at jeg har gatebarn, åndelig gatebarn, fordi at pastorer ikke var i stedet der, og så ta imot barna og få dem inn i åndelig hjem. Så det var bare en jeg appellerer til det, og dere er hjertelig velkommen til å komme til de meetupene jeg har. Halleluja. Og være med på å dra inn barna, forstår du, så de får et åndelig hjem og omsorg og kjærlighet. Amen. Så det var det jeg hadde å si. Halleluja. Takk jeg for meg. Yes. Ja, men så herlig. Takk og lov. Vi skal bare be for det. Amen. Jesus, vi bare takker deg for Levi, Herre. Takk, Herre, for det du har bare oppreist han. Halleluja, som en ild. Og en kraft, halleluja, utenfor alt som heter menigheter, Herre. Halleluja, han har gått utenfor leiren og bærer din vannære. Og jeg bare priser deg for hva som skjer i hans tjeneste, i hans liv, Herre. Jeg bare takker og priser og lover deg, for det er du som gjør under og mirakler, Herre. Halleluja, for det du reiser opp en ny... En ny generasjon, halleluja, en ny generasjon, halleluja, så vi bare priser deg for det, i Jesu. Halleluja, den som har sendt han ut, i Jesu navn. Halleluja, alabalagidi, halleluja. Halleluja, fire! Det er fire! Fire! Amen, halleluja. Takk og lov. Halleluja, amen. Yes, amen. Det er bare sånn at Gud gjør saker og ting som vi egentlig ikke forventer. Vi har vår oppskrift på hvordan Gud skal komme. Men du hører her, der, du vet vannet, du kan ikke demme opp vannet. Det finner en strøm. Det finner en vei å gå. De gamle skinnsekker, det går ikke. Da sprenger sekkene. Og det er det som skjer med mange menigheter. Mange menigheter er så tilfredse i sin liten klubb, i velsignelsesklubben sin. Liksom, kom ikke her og forstyrr oss med at nyfrelste kommer, folk med vanskeligheter og problemer og så videre. Amen, og da reiser Gud opp sånn som Levi Jensen. Jeg mener, jeg visste ikke hvem han var, selv om jeg kjenner jo han fra barnsbena, da han var en liten gutt. Han passet min eldste sønn, faktisk, Kristoffer. Og jeg og faren hans drev med video, hadde videokamera, før mange andre hadde. Så vi var sammen og viste da Nicky Cruz-filmen Kors og springkniven, når vi drev og evangeliserte med den filmen rundt forbi, sånn sett. Så da fant jeg ut at men det er så sterkt å bare oppleve det. Halleluja. Så det var liksom mine barn som fortalte meg om han. Ja,
Haddal hadde sammen med en som heter Levi Jensen. Liksom. Ja. De visste ikke om de kunne ta det seriøst, ikke sant? Men så... Fire! Amen! Altså, djevelen en løgner, og han skal brenne i ilden. Amen! Så da skjønte vi jo det at, hei, halleluja, dette her bare Herren. Amen! Og når Herren kommer i en annen innpakning enn det vi vant med, ja vel, så sier vi, nei, Gud kan ikke være sånn. Ja, men det nettopp sånn han Halleluja, han passer ikke inn i en boks. Prøver å sette Jesus inn i en boks, ja vel, så det over. Amen. Vi står jo på her og har bibelskole, vet du. Verdens beste bibelskole. Følg meg bibelskole, og nå skal vi ha 3 dager med Rudi her. Rudi, hvor du? Amen. Kan ikke du si litt om 3 dagers bibelskole her? Halleluja. Ja, vi skal ha en 3 dagers bibelskole her oppe på Gjestegården. Den skjer 17., 18. og 19. juni. Og det blir på ettermiddagen slik at folk har muligheten til å komme etter jobb og være med på den. Det jeg skal kjøre på, det som har vært egentlig litt av det verste som har slått meg, det faktisk det som står i Matteus 23, 19. Vær den som hører ordet om riket og ikke forstår det, til han kommer den onde og røver det som sådd i hjertet. Og det står også videre i 23, men det som ble sådd i den gode jord, det den som hører ordet og forstår det. Han bærer frukt, og en gir han 100-fold, en 60-fold og en 30-fold. Så det har vært det at mange har jo kjent meg for å være dypen i Bibelen. Altså, jeg veldig grundig. Og det har ført igjen til at åpenbaringsforståelsen, Herren har visst ting i åpenbart for meg, de tingene der. Og det er det jeg ønsker å dele til alle sammen. Slik at jeg får del i de her tingene. Mange her ute i Norge har fått eller blitt gitt. Det som oftest hindrer hver enkelt av oss, det er faktisk forståelse faktisk at du er du har fått det av Guds DNA. Å forstå hvem du i Kristus, helt avgjørende for å se hvordan du skal kunne overvinne kjødet, for så kunne begynne å vandre inn i det som har med Herren å gjøre. Og det er det som på meg har lukket på hjertet mitt hele tiden når jeg også har drevet på med undervisningen på bibelskolen her oppe. Det har vært hele tiden det her med at jeg ønsker å dele, jeg ønsker at andre får en forståelse av det vi Herren har vist. Den har vist meg. Og det er det oppbyggende. Så jeg håper at det kommer veldig mye folk. Selvfølgelig. At det kommer opp og så ser faktisk, her det noe. Og det fra da 17. til 19. juni. Ja. Amen. Takk skal du ha. Amen. Halleluja. Gi ham en klapp. Amen. Vi begynner et nytt skoleår her nå på Følg meg Bibelskolen, vet du. Visjon Norges Bibelskolen. For det det dreier seg om. Både foran og bak kamera. Det jo den største evangelisten i Norden. Så det jo nettopp TV-Visjon Norge. Jeg mener vi har 150 000 mennesker som innom kanalen vår hele tiden. Og det det Jesus sa, at dere skal gjøre større gjerninger enn det jeg gjør, for jeg går til Faderen. Og da tenker jeg på det at, hør her, men på grunn av teknologien så vi over alle steds. Ok, så vi kan ligge da og sove om natta, og så blir folk frelst da på reprise. Halleluja, når vi ber frelsesbønn. Takk og lov. Jeg mener, det er liksom større gjerninger enn det Jesus gjorde. Halleluja. Ja, men vi fikk et kunnskapsord, og så sender vi det reprise et år etterpå. Amen, så blir folk helbredet på det kunnskapsordet. Amen, takk og lov, det så sterkt. Amen, og skal vi komme noen vei i Norge, så må hele menigheten aktiviseres.
Amen. Så det vi snakker om, det disse tegn skal følge dem som tror. Amen. Ikke predikanter, ikke apostler, eller profeter, eller hyrder, eller lærere. Nei, det den enkelte troende. Du skal gå ut og kaste ut demoner. Det jo selvfølgelig noen i Norge som tror at demoner ikke finnes. Dessverre. Vi ønsker å befri folk fra det svineriet der, for å si det sånn. Amen, så det noe av det. Disse tegn skal følge dem som tror. Det ikke meg som sier det, det Jesus. Amen, og vi skal legge hendene på de syke, og de skal bli friske. Så takk og lov og pris. Hva du har av yrke spiller ingen rolle. Det som din oppgave og tjeneste, det at du da et vittne. Følg meg, så skal jeg gjøre deg til menneskefisker. Amen, og så kan du være ledet da av den hellige ånd. Og det det vi ønsker også, at du blir så full av den hellige ånd, så du kommer ut av det naturlige mennesket. Amen, og begynner å leve da i det overnaturlige. Det det som spennende med Jesus. Jeg mener, han sier et ord til deg, du handler på det ordet, og så du med på eventyr. Takk og lov. Amen, så det herlig at du kan stå på morgenen da, og bare bli fylt av ånden. Halleluja, og så har du den spenningen. Det lurer på hva Jesus skal gjøre i dag. Halleluja, amen. Ja, det var her på torsdag, så skulle jeg ha studio direkte her. Men så bare kjente jeg så sterkt at nei, jeg skal ikke ha studio direkte i kveld. Jeg skal på fotballkamp med sønnen min. Oppe i Åmot. Det sånn han spilte der. Og så ringte jeg til Arne Pedersen som alltid stiller opp. Vet du, Arne en fantastisk broder. Så sier jeg, Arne, kan du ta studio direkte? For jeg må bare på fotballkamp med min sønn. Jo, så det var jo herlig å være på fotballkamp med sønnen min og se han skårer mål. Amen, så det var veldig bra. Men det var liksom det naturlige jeg skulle der. Så kom jeg og prat med en person der, vet du, ikke sant, om ting og tang. Og så ble jeg invitert hjem til han, til huset hans, som hadde et original hus der. Og så, jeg snakket ikke om Gud eller noen ting med han, men han visste jo hvem jeg var, så i det jeg skulle si ha det, så sa han, ja, men du driver jo med noen andre. Ja, sa jeg, men det fordi jeg har møtt Jesus. Ja, men nå må du komme inn her og ta deg en kopp te, liksom. Og da ble vi sittende der og snakke inne i huset hans, vet du, til langt på natt. Halleluja om Jesus og evangeliet. Takk og lov og pris, for det var det han ville, egentlig. Amen. Han ble ikke frelst, men amen, jeg fikk bedt for noen sagt at Jesus, takk at du åpenbar deg for ham. La den hellige ånd og bevise ham at du Guds sønn. Amen. Skjønner du? Halleluja. Så det jeg snakker om det at, ok, når Gud leder deg, så leder han deg på forskjellig vis. Du skjønner ikke hva det dreier seg om. Det det som spennende. Det det vi får lov til å være med på. Jeg mener, jeg tenkte på det når vi var i Moldova her forrige søndag, og fem damer fra fengselet ble døpt, vet du. De kom i eskorte fra fengselet i Philadelphia med da fengselsbetjenter som aldri hadde vært på et kristen møte før, og de hørte vitnesbyrden, sterke vitnesbyrd av jenter som har blitt frelst og fått livet sitt forvandlet. Og så tenkte jeg det, alt dette her som vi får lov til å være med på i Moldova, jo, det var jo fordi at jeg kom ut av radiostudio i 99, og den hellige ånd slo ned i meg, og han sa bare Moldova. Moldova. Jeg visste knapt hvor Moldova var. Amen. Og da sier jeg med en gang, hei, Sven. Ok, om 20 år, Jan, så skal dere drive, ha bygd gamlehjem der nede, ha bygd handicapsetter, dere har bygd skole der nede. Dere skal bygge universitet. Du har blitt invitert til statsminister. Dere har et fengselsarbeid, og så videre, og så videre. Nei, Gud gjør ikke det. For det dreier seg, pinse handler om tro. Halleluja. Han sier et ord. Og så tenker jeg på det. Tenk om jeg 20 år etterpå hadde liksom hatt sånn nostalgitid med Sven. Du husker jo det, Sven?
I 1999, husker du det, vi var i studio, og så sa Gud Moldova. Jeg lurer på hva han mente med det. Mm-hmm. Ja, du kan lure på det til du dæver. Amen. Hva Gud sa til deg da, for 20 år siden. Men det det dreier seg om, det hvis ikke du handler på det, så skjer det ingenting. Og det var det som skjedde på pinsefestens dag. Amen. Det gikk fra den fysiske dimensjonen. Vi har ikke sett Jesus fysisk som disiplene, men vi tror på ordet, og så handler vi på ordet. Og så får vi erfare hvordan Gud da leder oss. Amen. Så det Visjon Norges bibelskole. Halleluja. Takk og lov. Jeg setter deg frihet fra depresjon, fra motløshet, fra frykt, fra angst og alt dette svineri her. Amen. Vi har en søster her. Halleluja, som fri, ikke sant? Takk og lov. Du sitter bak her. Amen. Halleluja. Hun kom som en, hva skal jeg si, som en veldig stengt person. Nå er det åpen. Amen. Han møtte Jesus. Ja. Takk og lov. Halleluja. Amen. Mange, mange sånne vitnesbyrd, hvordan Gud forvandler det helt håpløse. Amen. For det finnes ikke noe håpløst for Jesus. Amen. Når vi sier ja til Jesus, så gjør han det umulig. Og det det pinse dreier seg om. At det umulige da blir mulig. Amen. Så hvis du vil lære noen ting, noe praktisk, så det undervisning det går på. Så det å lære seg teknikk. Amen. Foran og bak kamera. Nå holder vi på med Jesus-vikingene. Nei, Jesus-gjengen. Halleluja. Hvordan går det, Inger? Amen. For det at vi holder på, vet du, det har blitt profetert til oss at vi også skal lage film her. Ikke sant? Halleluja, vi tror på det. Amen. Og serier. Yes, for å nå da barna og den oppvoksne slekt med da evangeliet. Ja, amen. Og vi har jo selvst Jesus med oss også. Ja, det Jesus, jo Daniel Haddad. Kom her, Jesus. Kom, Jesus. Amen. Så det tok litt. Han spiller Jesus. Passer bra, vet du, i alder også, vet du. Ja. For 32 er det ikke det du er? Ja, så du har fortsatt et år, en halvannet år til å gå på. Mm-hmm. Nei, men det kjempeherlig, vet du. Og i morgen så skal vi faktisk, da skal vi ha en sånn privat meetup, egentlig litt sånn for noen, med Levi Jensen. Jesus-gjengen møter Levi Jensen, så det blir litt sånn, vi lager jo episoder, og det jo en serie, så det blir jo litt sånn, for det litt rolle, men så det jo egentlig litt virkelig også. Ja. Hvordan synes du det? Du har... Ja, er den på? Ja. Ja, så fint at den på. Amen. Jeg synes det har vært veldig spennende. Jeg skal spille selveste Jesus. Så, men jeg har følt det har gått utrolig fint. Og egentlig bare bedt Gud om hjelp og Gud om styrke. Og så kjenner jeg hvordan, på samme måte som den hellige ånd var med Jesus, så kan jeg kjenne at den hellige ånd med meg når jeg med i den serien. Og så merker jeg hvordan det bare fungerer så fint med de barna som med, og de ungdommene. Hvordan vi bare samarbeider så fint i dag. Og manusene helt fantastisk. Jeg har sett gjennom manusene, og jeg bare kjenner hjertet mitt bare bli glad, og jeg kjenner bare det griper meg, og jeg kjenner jeg kan stå for det 150%, og jeg kjenner jeg blir så glad av å være med på det, og bare forkynne evangeliet på den måten. Og jeg får jo stadig vekk spørsmål fra folk som har sett på det her, og lurer på hvordan det har vært, og folk som har sett på det har blitt oppmuntret. Jeg har hørt fra en prest som har vist det til konfirmantene sine, og de synes det var så bra. Det eneste de ikke likte var at det bare var 3 episoder, så de ville ha så mange flere, for de likte å se på det. Men jeg er nødt til å bare... Du vet... kom faktisk etter... vi hadde hatt Maldonado første gangen ute i Oslofjord. Det var en uke eller to rett etter det, så hadde på en måte, det var en sånn stir-up. Jeg bare våkna 2:30 på natta, måtte opp og be, og så bare vise Gud meg den første episoden. Og det var bare, sånn var det, jeg bare, ikke sant, vi skal ikke ha Jesus Viking, vi skal ha Jesus-gjengen, og det skal være, komme dit riktig. Fader vår hver gang, de skal lære hvordan de skal komme og møte Jesus, selv om man ikke ser han, altså om ikke vi ser, man på naturlig vis ser han klart, så at det på en måte man skal, vi skal visualisere hvordan det skjer da. Og det jo kjempeherlig, vet du. Men du vet, jeg jo vant til å gå på direkten hele tiden,
Og hva sier Gaute? Du må skrive manus! Og da har vi... Angel! Amen! Så det var kjempeherlig, vet du. Så da... men du skrev da manus. Nei, det ikke sant. Du skrev jo manus på høyskolen. Lærte meg å skrive manus. Men du begynte... Ja da, men du hadde det også, men... Det bare renner ut da, så manuset, så er det opp til henne. Så det som også er, fordi at dette her koster penger. Og nå har vi vært igjennom veldig trange tider og tøffe tider, og da har vi et veldig lite budsjett på det også, ikke sant? Så det er på en måte Gaute sier, ok, dere kan lage det, men dere får så mye tid. Og vi har jo også en fantastisk regi, amen. Så det er vi bare så takknemlige for, så det må jo være bare fra himmelen og ikke noe annet. Som gjør dette her mulig. Men det er klart at... amen. Så hvis noen ønsker å støtte bare Jesus-gjengen, så er vi veldig åpne for det, for vi ønsker å lage mange flere, ikke sant? Absolutt. Ja. Yes. Men sa han før han blir 33 da. Nei, det var bare et spøk. Men er det noe jeg tror på, så er det å satse på barna, at de skal få noe bra. Og nå ligger det jo her på YouTube også. Du kan søke på Jesus-gjengen, så vil du finne det der. Og bare ser at det er mange som ser på det her og blir oppmuntret. Og jeg fikk jo oppleve bare for noen dager siden at jeg var innom i skole. Og da var det en gutt som kom og sa, er det Jesus? Nei, det er... Jeg har sett deg før, du sa Jesus, ja. Og det er klart, unge får med seg det her, de ser på det. Og de blir møtt av det, og derfor kan vi få lov til å formidle Guds radikale kjærlighet gjennom drama på en sånn bra måte. Bruk teknologi og se mennesker både disippelgjort og frelst. Og det er jo klart at dette er for hele familien å se. Så jeg anbefaler familien å bare sitte sammen med barna og se på Jesus-gjengen. Amen. Og det er jo til å oppmuntre, ikke sant? Så det når vi da møter Levi, så er jo det helt fantastisk. For det er jo på en måte det som er at det, å gjøre det litt gøy for barna, å følge Jesus, ikke sant? Eller ungdommen da, tenåringene. Mm. For det, ikke sant? Og det er jo, og det var jo det jeg så, ikke sant? Altså, for at de på en måte skal få en levende Jesus, at de kan gå ut, de kan søke Jesus, og at han vil tale til dem, og at de kan gå ut og gjøre helt konkrete ting for han for å være med å bygge Guds rike. Amen. Så serien heter egentlig Komme dit rike og Jesus-gjengen. Halleluja. Ja, så sterkt. Ja, det er det. Det er bare det eneste jeg ikke skjønner av det manuset når jeg skal lese det. Det er det at jeg har skrevet på nordnorsk. Og det er jo, altså nå har jo Ragnhild... Og det fatter jo ikke jeg, dotter og... Ragnhild skriver da Jesus på fordi at han er jo nordnorsk. Ja. Så det er jo bare sånn at jeg synes det er helt grusomt å lese selv, men du vet at når han skal bruke manuset, så er det mye lettere for han om det står på nordnorsk. For hvis ikke det, så får han sånn litt sånn blandingsdialekt. Ja, amen. Og det er jo litt kraftig språk da, som disse nordlendingene har. Så jeg vet ikke om Jesus liksom brukte, han brukte jo en del kraftuttrykk, men halleluja. Ja, men det er kjempebra. Takk og lov. Amen. Amen. Takk og lov, Jesus Kristus. Halleluja. Amen. Yes, så søk inn på Bibelskolen. Vi har undervisning, vi trener deg i de forskjellige tingene som vi holder på med her. Så dere kan være med også på misjonsmarken, kan du si. Så det blir forskjellig fleksibilitet med den skolen. Og den er åpen for alle som brenner, som ønsker å tjene Jesus i hjertet. Og følg meg. Halleluja. Og her har vi kapasitet. Vi har Arne Pedersen som har... vært forstander i mange, mange år, over 30 år, vet du. Og vi har Rudi, vi har Leif Inge Sandnes, vi har Svein, vi har masse folk på det lokale plan, halleluja, som kan være med å trene deg på en praktisk måte, ikke bare da teoretisk. Halleluja. Amen. Så hvis det er noen som brenner for det,
Og det er bare sånn at hvis noen hadde sagt det til meg, vet du, når Gud kalte meg til Saronsdal i 1976, det valget jeg tok da, det var et veldig viktig valg. Og valget du tar, det avgjør retningen på livet ditt. Amen, så jeg er glad for det at jeg valgte Saronsdal fremfor da Jensvoll Gartnerskole. Det var de valgene jeg hadde. Ikke sant? Du skjønner at jeg aldri kunne bli noe blomsterole, liksom. Skjønner du? Men jeg drev anleggskartefirmaet sammen med broren min, så vi la plener og kantstein og sånn, og drev med bulldosere, og doserte ikke sånn fine blomsterole ting. Men da opplevde jeg bare at Herren sa to ord, da jeg satt på møte der, du skal gå her i høst. Det var det jeg opplevde. Da, det er jo over 40 år siden, at jeg står her. Fordi jeg sa ja til å følge Jesus. Amen. Og han tar deg utrolige steder. Altså, livet blir da et eventyr. Amen. Tenk deg alle de folka som lever et kjedelig og et grått og trist liv. Klokka fire, ikke sant? Amen. Og bare lever et sånt monotont liv. Vi forakter ikke noe yrke. Jeg mener, er du sykepleier, takk Gud for det. Er du ingeniør, så takk Gud for det. Er du lege, eller er du en veiarbeider, takk Gud for det. Jeg mener, vi forakter ikke et arbeid. Ingen skjemmes ved et arbeid, men det er bare det at, hør her, du kan samtidig jobbe da for Jesus. Halleluja, du kan være engasjert for Jesus og oppleve tegn, under og mirakler mens du legger asfalt, vet du. Som veiarbeider, halleluja, så skjer tegn, under og mirakler. Amen, skjønner du? Amen, det er det vi snakker om. En menighet som da pulserer, ikke sant? Halleluja. Amen, så da må vi ta opp et offer her. For det har noe med pinse å gjøre også. Amen. Og det er klart, evangeliet er gratis, men det koster penger å få det ut. Amen. Og derfor har Gud forordnet det sånn at vi skal gi 10% av vår inntekt, vår pensjon, eller hva det enn måtte være, som å gi tienden. Og da kan vi prøve Gud på den måten, om han ikke skal åpne himmelens sluser, og la velsignelsen regne ned over oss i rikelig mål. Og det er noe velsigner den som da er generøs. Amen. Og hvorfor vil Gud ha sitt folk ut av fattigdom og elendighet? Jo, for at han ønsker at du skal være til tjeneste for andre. I Norge så snakker man veldig mye om at jeg vil tjene Herren. Jeg vil tjene Herren. Man om å være med og tjene mennesker. For det er det evangeliet dreier seg om. Det er å tjene andre mennesker. Å gjøre noe for andre mennesker og være en giver. Det er da du blir velsignet. Amen. Det er ikke sånn at du heter give me, give me, give me, my name is Jimmy. Ikke sant? Halleluja. For han, Jimmy, han er bare ute etter å få. Amen. Men det er sak om å gi hele veien. Halleluja. Og mer du gir, dess mer får du. Takk og lov og pris. Halleluja. Og da står det at Herren skal gjøre rom for deg, så du har så at du ikke engang kan ta imot da alle velsignelsene. Amen. Så du må gi det da videre. Ja, men det er salig. Takk og lov. Det er salig. Amen. For der jeg kommer fra gata i Drammen, uten noen utdannelse i det hele tatt, og får lov til å være med da og uteksamere 36
fattige barn som kommer da fra elendige forhold, og ser dem stå der liksom og får diplomen sin. Amen, og har fullført det, og skal gå videre ut i livet og studere. Amen, det er en veldig sterk følelse å oppleve det. Halleluja, og siden vi har hoppet i Moldova nå i disse årene, så er 1000 fattige barn fått sin utdannelse. Takk og lov. Amen. All ære til Jesus for det. Amen. Så det dreier seg da om å gi. Og hvis vi ikke hadde stått da sammen med den store Visjon Norge-familien, så kunne vi ikke gjort det. Amen. Det er bare sånn det er. Hvis du har tro for sjele, så må du ha tro for penger. For hvis du ikke har tro for penger, så har du heller ikke tro for sjeler, for å si det sånn. Amen. For evangeliet er gratis, men det koster da å få det ut. Halleluja. Så derfor sier Gud det at, hei, hvis du bærer tiden inn i forholdshuset, så skal han åpne himmelens sluser, eller himmelens vinduer, og la velsignelse regne ned over deg i rikelig mål. Amen. Og han vil true en. Så skal alle se at du er en lykkelig person som er velsignet av Herren. Takk og lov. Amen. Og så skal han gjøre deg til hode og ikke til hale. Så derfor er svaret veldig enkelt. Og dette med at Herren har et vindu, jeg var inne på det her i formiddag også, det har jo noe med at når du ser at disse satellittene skytes opp fra Space Center i USA, så ser du alltid det, at de teller ned, ikke sant? De teller ned sekundene. Amen. Og hvorfor det? Jo, for å få den raketten inn i rett bane. Og den må treffe da et vindu i atmosfæren, slik at det kommer inn i rett bane. Og hvis den er sekunder forsinka, eller går for fort, så mister den, og kommer den ikke inn i den rette banen, og da er milliarder av dollar bortkastet. Så derfor er det veldig viktig. Ok, og sånn er det også når vi gir tienden, så åpnes det en vindu av velsignelse, så vi kommer inn i velsignelsesbanen. Halleluja, skjønner. Det er en bane det også. Amen, velsignelsens bane. Du vet, det er mange kristne som lever i forbannelsesbanen. Og du lurer på, er de frelst? Har de med sykdom og elendighet og fattigdom, og de sliter liksom hele livet, så får de det ikke til. Amen. Selvfølgelig, livet er en kamp. Så det er ikke alltid det at du er overpå. Men hør her. Det er som meg, jeg kan ha økonomiske behov, men takk og lov, da kan jeg gå på stugulvet mitt, og så kan jeg si, Gud, du har lovt i ditt ord, at du har sagt at den som gir tienden skal du velsigne. Amen. Så da kommer du inn i den rette banen. Og i 5. Mosebok 28 så står det det samme her. Hør her. Hør her hva det står. Her. Frukt og frukten av din kveg og frukten av din jord i det land som Herren med er lovte dine fedre å gi deg. Og så står det her. Og Herren skal lukke opp for deg sitt rike forholdshus himmelen og gi ditt land regn i rette tid, og han skal velsigne alt det dine hennes arbeid. Du skal låne til mange folk, men selv skal du ikke trenge til å låne av noen. Er ikke det sterkt? Halleluja. Amen. Så vi tror på det, at det er et vindu der som Herren åpner opp. Amen. Så vi kommer inn i velsignelsens bane. Takk og lov og pris. Og det er klart, den prøvede tro, den er kosteligere enn det forgjengeligste gull. Så du blir prøvd på disse områdene som du skal innta. Der plan, så kan du regne med at du går igjennom økonomiske trengsler og prøvelser. Men du fortsetter å gi tienden for det, selv om du ikke har råd til det. I det naturlige så sier du, hør, jeg har ikke råd til å la være. Amen.
Og sånn det også. Skal Gud bruke deg sterkt i helbredelsestjeneste, så kan du være garantert på at du blir testet med sykdom. Altså, det bare sånn at djevelen han kommer og attackerer deg med sykdom. Amen. Men du overvinner sykdommen. Halleluja, ved den hellige ånd. Amen. Eller det andre ting som Gud skal bruke deg i, så vil du gå gjennom tester og prøvelser. Takk og lov og pris. Men på det økonomiske plan, det derfor dette så viktig, det derfor vi møter sånn motstand. Hvorfor det? Jo, fordi djevelen han vil ha alle TV-kanalene. Amen. Det klart hvis vi hadde hatt en pornokanal, så hadde vi nok av penger, ikke sant? Men vi hadde tjent millioner på milliarder, og ingen hadde sagt noe på det. Ikke sant? Skjønner du? Men når det gjelder evangeliet, så skal ikke det koste noen ting. Det skal være liksom gratis. Skjønner du? Hvorfor det? Jo, fordi at vi inntar noen ting i åndeverden. Amen. Og det skjer bare ved tro, og det betyr bare at den store visjonen Norgefamilien sier at hør her, vi skal ta Norge. Amen. Takk og lov. Vi skal ta Norge tilbake til Gud. Vi Amen. Skjønner du, det koster penger å drive en TV-kanal. Halleluja. Det derfor vi driver en TV-kanal, fordi at vi har alle partnerne med oss. Uten dere så kunne vi ikke gjort det vi gjør. Amen. Halleluja. Men dette prinsipper som har noe med å gi. For at uten at du gir og satser og tar en risk, jeg mener, så vil du ikke komme noen vei. Skjønner du? Det bare sånn det Sånn det med alle ting. Og derfor tenker to år før vi startet Visjon Norge. Vi sådde penger her, vi sådde penger der, og vi ga da såkordet vårt et navn. Halleluja. Vi sa PS, vi sår for et studio i Oslo, og vi sår da for konsesjon på NRK2. Amen. Så det gikk to år med såing, halleluja, før vi da fikk en høst. Så plutselig så kom det en høst at vi fikk da konsesjon på NRK2, og så var det en som ringte meg og sa, ja, det en person som vil gi dere TV-studio. Halleluja, jeg tenkte det fantastisk, for da hadde vi regnet, det koster 300 000. Jeg prøvde å lease utstyr, jeg prøvde det ene og det andre, men alt var stengt. Og så ringer han meg da, mellom jul og nyttår, og så sier han, hei, vedkommende som anonym, putter 1 000 000 kroner inn på kontoen din nå. Og til dagsdato så vet ikke jeg hvem den personen Og det klart det at når jeg fikk den beskjeden, så tok jeg hallingkast. Det klarer jeg ikke. Og klarer å ta hallingkast, det garantert altså. Amen, hvis du får en telefon fra Lotto og sier hei, du har 1 000 000 som vunnet nå, amen, så klarer du også hallingkast. Amen. Priset være Herrens navn. Amen, skjønner, det har noe med geisting å gjøre. Ok, da var vi i gang. Amen, da var vi i gang. Halleluja. Men jeg sier, det noen som har sådd noen ting. Amen, for at evangeliet skal ut. Det noen som har gitt livet sitt for den friheten vi har i Norge. Det noen som har sådd inn for at vi kan gjøre det vi gjør. Hvorfor startet vi, bygde vi dette gamle hjemmet i Sarata Galbina? Jo, det og Maria som lå der, påkledd under dyna, det snødde inn i taket, høl i taket, og hun var alene, ingen familie, og hvor da Pavlovski, lederen for pinsebevegelsen, sier, ja, hvis vi hadde hatt et sted, så kunne vi tatt oss av flere gamle. Og da sa jeg, la oss bygge et gamle hjem. Amen. Og så, det første stod ferdig i 24, med da åtte da pasienter. Ikke sant? Og så økte vi på til 66 i 2010, og nå utvidet det med 100 plasser til. Amen. Hvorfor det? Jo, fordi at Gud,
Når vi gir respons på det Gud sier, amen, så vil han gi oss det vi trenger for å gjøre det, skjønner du? Men det alltid et behov. Amen. Hun Maria, hun fikk ikke oppleve det gamle, men hun døde før. Men mange andre Mariaer har fått en verdig alderdom og har blitt vunnet for himmelenes rike for det at vi bygde det gamle hjemmet der. Så jeg vet ikke hvor mange vi har ekspedert til himmelen. Hør her. Amen. Ja, men skolen vår der. ...1999, og det så veldig, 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 veldig ynkverdig ut, som alt som begynner i Guds rike. Det ynkverdig, det lite. Ok, da begynte myndighetene, de motarbeidet oss til 1000 for å få stoppet den skolen der. Plutselig så sa de, hvis ikke dere putter inn 40.000 dollar på en sperret kontor, så blir skolen stengt. Amen. Vi klarte det å putte inn 40.000 dollar. Ok, så ser vi da 20 år etterpå. Amen, så har vi uteksaminert da 1000 elever som kommer da fra fattige familier. Amen. Og det er ikke bare fattige som går der nå. Til og med finansminister. Blant de toppe 8 beste skolene i Moldova. Amen. Hvor da elevene lærer at de ikke kan bestikke læreren. Ikke sant? Fordi de ble oppdratt til korrupsjon i Moldova fra barnsbena til å betale læreren for å få gode karakterer. Skjønner du? Amen. Så alt dette her, det har noe med at, ok, når du gir, amen, så vil du få en høst på det du gir. Halleluja. Lydighet er bedre enn offer. Amen. Så det er derfor jeg sier, ok, når du letter på lommeboka di, ja vel, så blir du velsignet. Amen. Og som jeg sier, at det er bedre, vet du, å amen. Skjønner du? Det er bedre, liksom, at du kan gråte i en skikkelig leilighet, enn at du sitter i en jordhytte og gråter. Liksom. For da er du så fattig, du har ikke råd til medisiner, du har ikke råd til noen ting. Amen. Og det er det som vi ønsker. Vi ønsker å få folk ut av fattigdommen, og vi ønsker at du skal være med og være til velsignelse for mennesker. Halleluja! Takk og lov. Amen. Så jeg kan si det, vet du, jeg er stolt også. Amen. Jeg er ikke håmodig, men jeg er veldig stolt. Amen. Jeg er veldig stolt. Og så sier jeg, hør her, du kan se troen min, sier jeg. Amen. Den har gitt seg fysisk utslag. Hva jeg tror på. Jeg liksom går ikke rundt og tror på en teori, liksom, og er liksom akademisk, liksom. Jeg tror på Gud, ja vel. Det gjør Satan og han selv. Amen. Halleluja. Hva har din tro produsert? Amen. Har din tro produsert noen? Amen. Det er det det dreier seg om. Halleluja. Amen. Så det er derfor. Amen. Det er det vi ønsker å gjøre. Det er vi ønsker at vår tro, den produserer noen ting. Den produserer forandring. Amen. Halleluja. Så derfor blir jeg invitert til statsministeren i Moldova, som takker oss da for hva vi har gjort. For han har vært og sett på alle disse prosjektene som vi har gjort og gjør. Amen. Og hvem får æren av det? Selvfølgelig Jesus Kristus. Amen. For vi gjør ikke dette for pengenes skyld, eller har en baktanke med det, men vi gjør det for Jesu navnets skyld. Halleluja. For det at han blir æret gjennom det. Og halleluja. Priset være Herrens navn. Takk og lov. Og det er klart, vi lever i en tid hvor media er viktig, hvor sosiale medier er viktig, hvor TV er viktig, og så videre, som vi jobber med hele tiden her. Amen. Og det som er behovet hele tiden, det er den menneskelige kapitalen. Amen. Og så er det penger. Det er de to tingene. Det er det at mennesker er villige til å si ja til Jesus. Altså, regnværet, ikke sant?
Men i stedet så sitter de inne på callcenteret der og tar telefoner for mennesker som i nød. Amen. Hvorfor det? Jo, for Norge den største sykdommen i dette landet ensomhet. Ensomhet midt i overflod av rikdom. Hvorfor det? Jo, fordi at alle lever et egocentrisk liv, og en masse kristne sier, ja, jeg vil tjene Gud. Ok, men å tjene Gud, det å bøye seg ned og se til den fattige. Halleluja, se til den farløse. Se til den syke. Halleluja, og rekke ut hendene sine og gjøre noe for dem som trenger det. Ellers så blir vi alle fariserer, vet du. Ikke sant? Da blir vi alle fariserer, fordi at vi vet hvordan det er. Ikke sant? Jeg mener, stakkars disse nettrolla på dette, vet du, jeg gidder jo ikke å lese hva folk skriver om meg. Er du gærent? Jeg bryr meg ikke om journalister. Jeg mener, de jo syke i huet sitt, for å si det sånn. Jeg mener, fordi de jo bare opptatt med negative nyheter. Ja, men så jeg bryr meg ikke om hva de tror, tenker og mener om meg. Er du gærent? Nei, jeg opptatt hva Gud tenker om meg. Skjønner du? Men så tenker jeg, stakkars mennesker. For det eneste de gjør inn på Facebook, det negative ting. Det liksom å kommentere noe negativt. Alt negativt. Jeg mener, stakkars mennesker, å leve i den verden der, hvor alt negativt. Alt skal kritiseres og rakkes ned på. Og da tenker jeg, stakkars mennesker, jeg bare synes idelig synd på dem. Og jeg bare sier ha-ha, he-he, ho-ho, halleluja. Fordi at gleden i Herren min styrke. Amen. Og det det vi fokuserer på. Vi fokuserer på det kallet som Gud har gitt oss. Amen. Og det å vinne mennesker for Jesus. Det å velsigne de fattige. Halleluja. Og så får de negative grinebiterne, de får holde på med det. De må jo, jeg mener, en av disse folka som attackerer oss på nettet, vet du, han har jo store personlige problemer. Han får jo ikke sove om natta. Han må ta sterke nervemedisiner for å sove. Og da tenker jeg, ja, men det jo ikke noe rart i det, når du bare opptatt av å grine, og være en grinebiter og bare kritisere. Det klart, du får ikke sove da. Nei, men når vi velsigner, halleluja, når vi ber for våre fiender, halleluja, opptatt av det, ja vel, så blir vi vel så velsignet, og da sover vi søtt som et barn. Amen, takk og lov. Amen. Halleluja, takk og lov og pris. Så hvorfor ikke leve lykkelig? Hvorfor ikke leve lykkelig? Hvorfor ikke være velsignet? Jeg bare tenker på det. Å, halleluja. Takk og lov. Så jeg velsignet. Vi velsignet. Amen. Hvorfor det? Jo, fordi vi opptatt av å følge Jesus. Amen. Følg meg. Da skal vi ta opp et offer. Du kan vipse inn. Amen. Og det det jeg sier. Jeg frimodig, og så sier jeg det. Hei, hvis du sår inn til Visjon Norge, så sår du i god jord. Amen. Du sår i god jord, fordi at du ser resultatene av det vi holder på med her. Så i god jord. Du kan vipse til oss der, eller du kan gi på nettet, eller la oss alle reise opp. Så kan du også gi da på kort der, og du kan også gi kontant. Amen. Husk at det pinse, og Gud har en fantastisk plan for livet ditt. Amen. La oss prise Herren her nå. Amen. Come.
Tusen takk for hva du var med og i. Da slipper vi til, vet du, biskop og apostelen, da Dwayne Sweeney. Yes, sir. Thank you for coming, brother. Halleluja. Amen. Og det er sterkt med han, vet du, og Deborah. De har et rikt familieliv. Kan ikke du oversette det jeg sier, Haddo? Ja. Jeg sier det er sterkt med Deborah og Sweeney. Amen. De har et sterkt familieliv og er sterke på det å undervise når det gjelder familiens plass. Og det er jo mange her sånn som de har bedt for da, blant annet vår, en av lederne på kontoret vårt, som han og kona kunne ikke få. De strevde lenge for å få barn, vet du, men etter at Deborah og Dwayne ba for dem, så ble hun gravid. Halleluja, de fikk en herlig sønn. Amen. Så det er herlig, vet du, å bare oppleve den tjenesten som de er i. Og han er min vikingbroder, som jeg sier. Og han elsker å være på, og stå på ski. Vi står på ski sammen på Hallingskarvet, vet du. Åndelig fyrverkeri her. Halleluja. Ja, og vi er så takknemlige for det vennskapet som vi har sammen. Ja, og vi skal ha familiekonferanse da på Hallingskarvet. Amen, i vinter. Fordi at de vil... Amen. Vi vil stå på ski. Ja. Så da er... Vær så god. Tolket av da Daniel Haddal. Please, brother. Halleluja. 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 I want to say thank you for having us in Norway again. Tusen takk for at dere har oss i Norge igjen. We love being here. Vi elsker å være her. I believe God has made this country our second home. Jeg tror Gud har gjort det landet her til vårt andre hjem. And I would not start this message without telling you God is number one. Og jeg vil ikke begynne det budskapet her uten å fortelle at Gud er nummer én. And my wife is number two. Kone nummer to. Oh, yeah. Mm-hmm. Halleluja. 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 So, as you know about prophet, she will speak whenever she wants to. Nok vet med profeter, de snakker når de vil. So, I love you. Elsker deg. Do you have something you want to say now? Er det noe du vil si nå? Of course you do. Ja, klart det er det. Here we go. Okay, kjør på. Son, you know God's hand is on you, right? Du vet at Guds hand er over deg. Halleluja. There's a move of God that's coming to Norway. Det en Guds bevegelse som kommer til Norge. And I saw it like a tsunami. Jeg så det som en tsunami. Coming like from the pole. Så kommer nordfra, ovenfra. And it's coming down upon the earth. Og det kommer ned på jorda. Down upon Norway. Nedover mot Norge. And the revival, the evangelist anointing that's on your tongue. Og den vekkelses, den evangeliseringshalvelsen, evangeliseringshalvelsen som er på din tunge. God has need of it. Gud har behov for det. Yes, sir. Amen. Thank yes, you. Sir. Amen. Would you stand, please? Vil du stå? You have an anointing to gather. Du har en salvelse av å samle. But God says that now is the time. Gud sier at nå er tiden. To start discipleship. For å begynne med disippelgjørelse. Discipleship. Disippelgjørelse. Because he's building an army. For han bygger opp en armé. He's building an army. And he wants you to build. Jeg vil du skal bygge. Build your base wide. Bygg basen vid. By that I mean. Med det så mener jeg. This is these are base. Det her er basen. These are the men. Her er menn. That you will begin to enlist. Som du vil være med og forløse. To disciple the young people. Inn i og disippelgjøre de unge. As you win them to the Lord. I det du vinner dem til Herren. Equip them. Utruste dem. Have a room immediately. As soon as they're saved, get them filled of the Holy Spirit. Få dem fylt den hellige ånd med en gang. Move immediately. Beveg deg med en gang. Young people need to be busy. Unge folk trenger å være opptatt. And you're the chosen one. Du den utvalgte. And you're the chosen one. Du den utvalgte. And you're the chosen du den utvalgte. One. And God is doing it. Og Gud gjør Norway, det. Norge, watch out. Yeah. You are the hope of Norway. Dere håper for Norge. All right.
right. Okay. She said everything I was going to say. Så allt jag kom till att säga. It's been good to be with you tonight. Hallelujah. Var det mycket kväll. Hallelujah. When I got here, när jag kom hit, and life started telling me about you, Levi. Och jag fick höra om dig, Levi. Something began to explode in me. Så började något explodera i mig. Martin and I are family. Martin och jag är familj. David are family. Daniel är familj. I'm just telling you. Jag bara säger till dig. There is something about to happen. Det är något som är färdigt att ske. And I know. Och jag vet. Because I led the largest youth revival in America. För jag ledde en stor väckelse i Amerika. Thousands and thousands and thousands of kids. Tusen på tusen av ungdomar. So I know about youth. Så jag vet vad det vill säga med ungdomar. And I'm just telling you. Och jag säger till dig. The message tonight. Budskapet ikväll. Is for you guys. Är för dig. Everybody. Alla här. Everybody, shut your ears. Alla här, ta och håll ut öronen också. And say, God, let me hear. Och säg Gud, låt mig höra. What the Spirit would say to me. Vad anden säger till mig. Let that seed be in my spirit. Låt den såkornet vara i min ande. And let that seed produce a great harvest. Och låt det såkornet förlösa en stor höst. In Jesus' name. I Jesu namn. Amen. Amen. All right. Okay. Tonight I'm going to speak about ikväll ska jag tala om God's glorious special forces. Jag ska snacka om Guds härlighet specialteam. Now people want to talk about God's army. Och folk snackar om Guds armé. But it's not armies that win the war. Men det är inte arméer som vinner krig. It's the special forces that win the war. Men det är specialstyrkorna som vinner krig. In America, we had two twin towers. I Amerika så hade vi ju de twin towers. That the terrorists blow up. Som terroristerna exploderat. It wasn't an army that captured and killed Osama bin Laden. Och det var inte en armé som kom och fångade och dödade Osama bin Laden. It was 12 guys. Det var 12 personer. 12 specially trained guys. 12 specialtränade personer. Let's think about where else in the Bible we've heard about 12 specially trained guys. Låt oss tänka om det. Hur i Bibeln har vi hört om 12 specialtränade folk? The disciples. Disciplerna. 12 special forces men. 12 specialstyrka män. With a couple of women. Men då en kvinnor. The Bible says in Acts 19:10. Bibeln säger i Apostlens gärningar. In the space of 2 years. Att i två öras vittnen. All in Asia had heard about Jesus. Så hade innan 2 år så hade alla i Asien hört om Jesus. That's 13 time zones. Det är 13 tidszoner. Are you hearing me? Hör du mig? Vision Norge. Vision Norge. When you said at the new building we can't call it a church. När du sa att det nya bygget att vi kan kalla det till menighet. It's a special forces training center. Så den specialstyrke träningscenter. It is so popular in America. Det är så populärt i Amerika. The most popular special forces are called Navy SEALs. Det mest populära styrkan är kallt för Navy SEALs som då är jägare, specialsoldater, marinsoldater. 40,000 men and women come into the Navy every year. 40,000 män och kvinnor kommer till en specialstyrkan vart år. And half of them want to be special forces. Och halvparten av dem vill vara i sån specialstyrka. But it's not enough to want to be. Men det är inte nog bara att önska det. You have to pay the price. Du måste betala priset. Out of the 40,000. Utav de 40,000. Only 5,000 meet the basic requirements. Så det är kun 5,000 som täcker de basic behoven. Out of the 5,000. Och av de 5,000 igen. Only a couple hundred make the special forces. Så det är kun någon 400 som klarar sig till att komma in i marinen. Special soldater. But they can go into any nation. Men de kan gå till vilken som helst nation. And you don't even know they're there. Och du vet inte att de är där en gång. They can go in and remove evil. De kan gå där och ta bort ondskap. You don't even know how it happened. Du vet inte hur det skedde. Did you know in Norway? Visste du att i Norge? You have 5 special forces. Så har du 5 specialstyrka. 5 different special forces. 5 olika specialstyrka. One of them. En av dem.
is made up of all women. Av kvinnor. Can you imagine? Kan du tänka dig? A special forces made up of all women. En specialstyrka med kvinnor. My God, that would be dangerous. Wow, det vill bli farligt. Oh my God. Åh, kära vänner. I can't even. But here's what I want you to know. Här är det vi också ska veta. They train these people. De tränar människan här. To do things nobody else can do. Till att göra saker som ingen andra kan göra. How many of you want to be part? Hur många av er vill vara en del av? Of God's army. Av Guds armé. That are special forces. Som specialstyrka. That can do things nobody else can do. Som kan göra ting som ingen andra kan göra. That dares to be crazy. Som våg å være gæren. I saw. Jeg har sett. A special forces air force. Specialstyrke fly. That was made of people who do intercessory prayer. Av mennesker som var forbedret og ba. I'm not talking about any kind of intercessory prayer. Jeg snakker ikke om noe hva som helst å forbedre. I'm talking about a high-powered sniper rifle. Jeg snakker om en høy funksjonell sniper-rifle. That whenever the enemy tries to do something. Når fienden prøver å gjøre noe. Dead. Død. It's time for us to go on the offense. Det er på tide for oss. To go of our defense. So we see. Okay, so we said. Special forces. Specialstyrka. I remember life telling me stories. Jag husker att Leif Inge fortalte mig historia. About smuggling Bibles into China. Om de smugglade biblar in till Kina. Special forces. Specialstyrka. Driving a semi all the way up to northern Norway without any heat in the truck. Så kör med sån slags semi-trailer hela vägen norröver. Varme i lastbilen bara frysa. I was at lunch today. Jag var på lunch idag. An apostle was telling me about 2007. Apostel Jan fortalte mig om 2017. A battle with cancer. Om det är kampen mot kraft. 2007. Because you see, he's special forces. För du ser han en special styrka. I told Swain last night. Jag fortalte till Swain. I prophesied and I said, "You are a commander." Jag profeterat och sa du är en kommandör. And those people on those phones. Och de folk som på telefon. Are special forces. En special styrka. People who can get on that phone. Människor som kan komma på den telefon. And radically change someone's life. Och radikalt förändra någons liv. Okay. All right. The youth. De ungdomarna. You're like the special forces marines. Dock är som den specialstyrka marinan. You go in areas everybody else is afraid to go in. Dock går till områden som andra är rädda att gå till. Levi, how many? Levi, how many? How many people got saved today? Hur många människor blev frälsta idag på ute? Today. Today. Idag. Okay, somebody told me. He's talking with people on the phone. That were in the streets today. No. No. People calling him. Yeah. Folk så ringer han. For the first time. Oh, how many got saved? Hur många blev frälsta? 50. 50. 50 people. 50 människor. See that? That's stealth. That's crazy. Det är vilt. Listen to me. You can't be a Christian and be passive. Du kan inte vara en kristen och vara passiv. Those things do not mix. Men det fungerar inte. Det mixar inte. Okay. All right. So we see. Så vi ser. Everything you know how to do. När du har gjort allt du vet hur du kan göra det. The word of God says stand. Guds ord står. And you capture the glory. Och du står och du fångar härligheten. Let me show you the power. Låt mig visa dig med kraft. When I say stand. När jag säger stå. Everybody jumps to your feet. Så vill alla då ska alla samman stå upp på benen när jag säger stå upp. Stand. Stopp. Now you see.
Ser dere? That kind of power. Den type kraft. In the armor of God. I Guds armé. It talks more about standing. I Guds utrustning snakker det om det å stå. When you've done all. Når du har gjort alt. You stand. Og du står. And you capture the glory. Og du fanger, du tar imot herligheten. Be seated. Vennlig sitt. Ephesians 6. Efeserbrevet 6. 10 through 17. 10-13. Be strong in the Lord. Vær sterke I Herren. Draw strength from Him. I'm just gonna find it. Just a freelancer with me. Yeah. Be strong in the Lord. Vær sterke I Herren. Because you are in union with Him. Fordi du I ett fellesskap med Han. Now, if this is God. Okay, la oss si at det Gud. This is why I'm strong. Dette hvorfor sterk. I am in union with Him. Jeg I fellesskap med Han. You hear me? Ser dere det? Jeg ett med Han. When I'm in with the Lord. Når jeg med Herren. I'm in union with Him. Så jeg ett med I am Han. One. What happens when the days that I'm weak? Hva skjer med de dagene jeg svak? I can't fall down. Jeg kan ikke falle ned. I cannot lose. Jeg kan ikke tape. My strength is. Min styrke I am in union with Him. Jeg ett I fellesskap med Han. I want you to say I cannot fail. Jeg vil bare si det. Jeg kan ikke feile. God is training me. Gud trener meg. What you call warfare, det du kaller åndelig krigsføring, God calls training. Kaller Gud for trening. Yes. For jeg skulle betjene når jeg var I England, I would get a phone call. Så fikk jeg en telefon. From my home. Hjemmefra. And my brother would say, og min bror ville si, it looks like dad's going to die. Det ser ut som at far kommer til å dø, min far. And whenever that happened, hver gang det skjedde, I'm special forces. Så jeg en spesialstyrken. When the attack comes, når angrepen kom, I just get more focused. Så blir jeg mer fokusert. I said, no. Jeg sa, nei. My father's in God's hands. Min far Guds hender. God promised me he's not going till I get home. Gud har lovt meg, han skal ikke dø før jeg kommer hjem. I said, devil. Jeg sa, Satan. I'm more focused than I ever have been. Jeg mer fokusert enn jeg noensinne har vært. When you get a bad report. Når du får en dårlig rapport. That's a distraction. Som en distraksjon. From what God wants you to do. Gud vil du skal gjøre. Special forces are not moved by circumstances. Spesialstyrker blir ikke beveget av omstendigheter. They're not moved by circumstances. De blir ikke beveget av omstendigheter. When you have the courage to preach on the street. Når du har mot til å forkynne på gata. There's all kind of spirits cutting up. Så det all slags ånder som kommer og skal plage. But God will show you the one you're supposed to speak to. Men Gud vil vise deg den du skal tale. The one you're supposed to pray for. Den du skal be for. And God will show you. Og Gud vil vise deg. And train you. Og trene deg. He said, Han sa, verse 11. I vers 11. Put on the full armor of God. Ta på dere Guds fulle rustning. Where is my coat? Hvor min kappe, jakke? Okay. All right. Now let me tell you about the glory of God. Fortelle dere om Guds herlighet. The glory of God is not some fleeting thing. Ikke bare noe enkelt å si. Every morning, hver morgen, when you get up, når du står opp, you put on the glory. Så tar du på deg herligheten. Du kler deg herligheten. The glory of God. Tar på deg Guds herlighet. So that when you walk out, så når du går ut, people see there's something different about you. Så ser mennesker at det noe there is something different about you. Det annerledes med deg. You put on your armor. Du har tatt på deg din rustning. Because there you can't have this coat. Du kan ikke ha beholden den. Det så veldig bra ut på deg. Ser veldig fin ut. But you put on the glory. Men du tar den på deg. Du tar I klærne herligheten. Listen to me, all of you that are watching. Alle dere som ser på. You're in unnecessary battles. Dere unødvendige kamper. Because every morning, fordi hver morgen, you don't activate. Så har du ikke aktivisert. What God has said for you to do. Det Gud har sagt du skal gjøre. And what He's trained you to do. Og det han har trent deg til å gjøre.
I set my mind. Jag satt mina tankar, mitt sinne. Every morning. Varje morgon. That I'm going to win. På att jag ska vinna. That everything is a setup for my victory. Allt som är satt i rätt för min seger. Allt är satt i rätt för min seger. Yes. Kan jag se nu? Okay. Test. När du står upp på morgonen. The mindset must be. Tankesättet ditt må vara. I'm in a battle. Jag är en krig. I'm victorious, but I'm in a battle. Jag är en övervinnare, men jag är en krig. Satan is no respecter. Satan har inte respekt. I taught my children. Jag har lärt mina barn. Satan doesn't care that you are children. Satan bryr sig om att du är barn. The first thing that needs to happen when your feet hit the ground. Ja, när dina feet I put on the helmet of salvation. Tar på dig frälsens hjälm. The breastplate of righteousness. Tar på dig rättfärdighetens skapa. Points with truth. Yep. I shod my feet with the shoes of preparation of the gospel of peace. Och du tar på dig skor med förberedelse av fred. I take up the shield of faith. Jag tar upp tronskjold. And I use the sword of the spirit, which is the word of God. Som är Guds ord. But then, men då, I cover myself in the blood of Jesus. Så dacker mig Jesus. That's right. I put on the mind of Christ. Come on, baby. Because all things are in the mind of Christ. Är i Kristi sinn. At any time I can access his mind. Och när som helst så kan jag aktivisera. Now. Nu. I'm in the glory. Nu är jag i härligheten. In him we live and move. I han lever vi oss och bevägar oss. Being. Och har vårt välbehag och But this is the secret. Här är hemligheten. The word of God says. Guds ord säger. That we enter. Att vi kommer in. His gates. Genom hans portar med tacksägelse. The gates are closed over us. Portarna är stängt över oss. And as we begin to say thank you Lord for this day. Tack Herre för dagen. The gates over our head begin to open. Över vår huvud börjar öppna sig. And he begins to pour out. Och han börjar tömma ut. Thank you Lord for this day. Tack Herre för dagen. Thank you for your mercies that are new every day. Tack för din nåd som är ny varje dag. Thank you for my family. Tack för min familj. Thank you for my husband. Tack för min man. Thank you for this life. Tack för detta liv. Thank you for what you're going to do today. Thank you Lord. Thank you for your goodness. Tack för din godhet. And as you thank him. Och när du tackar honom. The windows of heaven swing wide. Så vinduerna av himlen bara går rätt upp. Out a blessing. Förlöser ut, renner ut. It's very important how you start your day. Det är väldigt viktigt hur du startar dagen. Very important. Väldigt viktigt. You have to think militantly. Du måste tänka militärt. My father was military. Min far var militär. Within 5 minutes after I got up. Inom 5 minuter att jag stod upp. He flipped a quarter on my bed. Så tog han och flipped a quarter on my bed. Han flippade mynt på sängen för att se. He was very, very disciplined. Han var väldigt disciplinerad. And we must lead a disciplined life. Och vi må leva och leda disciplinerat liv. As soon as you get dressed with the armor of God. I det du blir klädd med Guds rustning. You must have your prayer time immediately. Så må du med en gång ha din bönetid. Early in the morning when I seek the Lord. Early in the morning. Tidigt på morgonen. Amen. Amen. The last 3 years of my life, I want you to receive this prophetic word. Lift your hand up and say, it's mine. It's mine. This is what God has taught me. Get ready to be surprised. Every day, God wants to surprise you with something. And there's a miracle right here. And you just walk right past it. Och så går du bara förbi det. Because you don't realize. För du inte ser och inser. His favor is new every morning. Favör är ny varje dag. Varje morgon. I am telling you. Jag förtalar dig. I want you to say, I'm getting ready. Jag vill också säga, är jag klar? To be surprised. Till att bli överraskad. Every day. Varje dag. Every day. Varje dag. I'm telling you. Jag säger till dig. When God said to me. När Gud sa till mig. I want you to move from Miami to Atlanta. Jag vill ska gå dra från Miami till Atlanta. I told God years ago. Jag sa till Gud för år sedan. I will never live in Atlanta again. Jag vill aldrig bo i Atlanta igen. I had a lot of great things happen. Många stora fina ting skedde. I had a lot of bad things happen. Och jag hade också tuffa tunga ting som skedde. I live in Miami. Jag bodde i Miami. It's like living in paradise. Det var som att bo i paradis. My children are there. Mina barn är där. My grandchildren are Mine there. Mina barnbarn är där. But when you're in special forces. Men när du är i specialstyrkan. You take orders. Så tar du emot ordrar. And when God says to do something. Och när Gud säger att du ska göra något. You simply say yes, sir. Säger du ja, Herre?
I moved to Atlanta. Så jag flyttade till Atlanta. Because my parents are very old. För mina föräldrar är väldigt gamla. And God said, "Take care of them." Och Gud sa, ta vare på dem. Fight for them. Krig för dem. And everything you touch, I will bless. Och allt du rör vill jag välsigna. Amen. The word honor. Ordet ära. Can easily be translated glory. Kan lätt bli översatt till härlighet. The glory of God. Guds härlighet. Is the way you honor God. Är måten du ärar Gud på. And the way you honor God. Och måten du ärar Gud på. Is the way God will honor you. Är måten Gud vill ära dig på. Now I will tell you something. Och jag ska fortälla dig något. When I heard that clip that on you, Levi. När jag hört om det klippet de har gjort med dig, Levi. The devil is a liar. Throw it into the fire. Satan is a liar. Gud brukes de mest vilde ting. To grab the attention of the world. Till att bara fånga uppmärksamheten till världen. Why is it they send 19-year-old young men and young women to war? Varför är de sänger 19 år gamla män kvinnor till krig? Cause they're crazy. De är gan. They will do anything. De gör vad som helst. They are looking. De ser. Not just to be in the army. Han är inte bara om att vara i militären. They want to do the crazy things. De måste göra de vilda tingen i militären. I armén. So we see. Så vi ser. Prophet Kathy Lester. Prophet Kathy Lester. I was having a battle. Jag hade en kamp. In our family. I vår familj. And the enemy was attacking the guy who preaches about family all over the world. Och fienden drev och attackerade det människa som förkynte om familj över hela världen. And Kathy said. Och Kathy sa. Draw the line. Ta och sätt streck över det. Don't compromise. Inte komprimer. Know who you are. Vet vem du är. Speak the word of God. Tal Guds ord. And you'll see a miracle in your family. Och du vill se ett mirakel i din familj. Listen to me. Lytt till mig. You have to draw the line. Du är nödt till att sätta strecken. The word of God Guds is the line. Guds ord är strecken. I will not. I will not violate that. Jag vill inte gå över det. And listen to me. Lytt till mig. 2 weeks ago, we had a miracle breakthrough in our family. Just what God prophesied. Akkurat det Gud profeterade. You have attack of God, attack of the enemy on your family. Ett angrepp av fienden i din familj. Listen to me. Lytt till mig. We are here to agree with you. Vi är här för att vara enig med dig. That the same God that gave me a breakthrough in my family. Samma Gud som gav genombrott i min familj. Will give you a breakthrough in your family. Ska ge genombrott i din familj också. Let's see how good this camera guy is. Ska vi se hur bra det här kameran är. Okay. Oj, oj. Okay. Okay. All right. Number two. Number two. Vision Norge Special Forces. Visions Norge Specialstyrka. Yeah. No. Vet. In difficult times. I tuffa tider. You don't let your faith be challenged. Så låt du inte tro dig bli utfordrad. Something happens. Något sker. You pray for somebody. Du ber för någon. I remember the story of Smith Wigglesworth. Jag husker historien om Smith Wigglesworth. And he comes in and God says, han kommer in och Gud säger, grab that guy in the casket and jerk him up and say you shall live. Ta tag i den personen här och ut av kistan och säg till han du ska leva. Now this man was a plumber. Den här mannen var rörläggare. But he was special forces. Men han var från specialstyrkan. Everybody's around there. Well, it's a brother Jim is gone. Oh, brother Jim, the special forces guy comes in and goes. Person kommer in. Get up! I'm about to say, come up! In Jesus' name. Yes, enough. Women are screaming. Kvinnor skrek. Don't give up. Specialstyrka ger inte upp. I said we don't give up. Jag sa vi ger inte upp. People would come around the world folk to see what we would do with young people. About 5 out of every 10 times. 5 av 10 gånger. It was a total disaster. Var det katastrofalt. We would try something. Vi it was terrible. Det var förfärligt.
But people came around the world. Men folk kom fra hele verden. To see the one time it worked. For å se den ene gangen det fungerte. No, you don't give up. Nei, du gir ikke opp. How many times did Edison try to invent the light bulb? Hvor mange ganger var det at Edison prøvde å Before he got å finne opp Over a thousand før, før times. Han fikk det til. Over tusen ganger. Og gikk, That didn't work. Det fungerte ikke. I will move on to what's next. Jeg skal prøve til det som neste. It's a great power in God. Det en stor kraft I Gud. To know what doesn't work. Til å vite hva som ikke fungerer. Special forces. Spesialstyrke. Do not lose faith. Mist ikke troa. Smith, they said. De sier. The Smith Wigglesworth, you need to leave the funeral home. De sa til Smith Wigglesworth, du må forlate begravelsesstedet. He said. We said. Give me one more try. Han sa, la meg prøve en gang til. Leave the man alone. He's dead. He said, yeah! Han bare tok ham opp igjen. Døde personen bare, ah! In Jesus' name, get up! I Jesu navn, stopp! Now security is coming. Nå kom sikkerheten inn. And they're trying to drag him out. Og de prøver å dra ham ut. Okay. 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 Special forces. Spesialstyrke. Look! Se! There's a star! Det en stjerne! He goes and grabs the guy out of the coffin. Han løper, tar tak I han, ut av kista. Slams him against the wall. And he says, come to life in Jesus' name. Yes, enough. And the guy goes, oh, okay. Okay. And they walk out together. Og så går de ut sammen. Special forces. Spesialstyrke. Do not lose their faith. Mist ikke sin tro. Watch this. Let me see. Okay, la meg se. Let me see if you're special forces. La meg se om du spesialstyrke. Stand! Stop! Ooh! Oi, se på deg! Ja! See, man, that's... Okay, sit down. Okay, satt deg ned igjen. All right. Okay. Number three. Nummer tre. Special forces knows... Spesialstyrke vet... That you are evolving... At du vokser... And so is your purpose. Og det gjør også din hensikt. As y'all reach young people, he might not use the same strategy ever 2 days in a row. He might tell you to do this one day. He might tell you to do that one day. Do another thing. When God gives you orders, he will also give you weapons. You look at people by the natural. Dere ser på mennesker ut fra det naturlige. David was on the run from the law. Han var på rømmen. Saul was trying to kill him. Saulus prøvde å drepe ham. And he said, han sa, what I need det jeg treng is a special forces group. En spesialstyrkegruppe. These men, disse menn, were the rejects. Var dem som var avvist. They were all in debt. De var alle gjeld. Depressed. Deprimert. Discouraged. Motløs. Those are the perfect people. De de perfekte folka. For special forces. For spesialstyrke. Because God radically changes them. Radikalt forandrer dem. The Bible says. Bibelen sier. It started with 37 men. Det begynte med 37 menn. We got way more than 37. Åh, vi har mer enn 37. See, man, I'm about to do an enlistment across all of Norway for special forces. Jeg klart for å lage et liste med spesialstyrke over hele Norge. Vision Norge, we're the enlistment center. Vision Norge, vi hovedsenteret. So the Bible says. Så Bibelen sier. 2 Samuel 23, Andre Samuels bok 23, vers 8. These mighty warriors, disse mektige krigerne, the chief of were three special guys, høvdingen av tre spesielle folk. There were three special guys in the special in David's mighty men. Det var tre spesielle menn I Davids mektige menns her. And the Bible says, og Bibelen sier, one of them, en av dem, with a spear, killed 800 men in one day. Wow. En av dem med et spyd drepte flere hundre menn på en dag. Are you hearing me? Hør dere meg? If you, how long would it take, Martin?
Hvor lang tid vil det ta, Martin? 800 people lined up and just said, bare 800 bare sto. Spear me. Og sa, speed me. It would be all day long. Det ville være hele dagen, ha? Next. Neste. Next. Neste. These people were not wanting to die. Ville ikke dø. They were fighting David. Men de kriga David. Listen to me. Lytt til meg. When you have God on your side. Når du har Gud på din side. If you are special forces. Hvis du spesialstyrke. 800 to 1. 800 til 1. The one has the odds. Så det den ene som har odds. Has the victory. Det en har seieren. Come here, baby. Kom hit til dem. Jeg bare vil si. It doesn't matter your age. Alderen din betyr ikke noe. Because the spirit man is ageless. For åndemannen vår uten alder. Just like when John the Baptist came in contact with Jesus. Kom i kontakt med Jesus. In the mama's belly. I magen til mora. The spirit of John leaped. Av Johannes. The spirit doesn't, it has no age. Ånden har ikke noe alder. God is here to enlist. Gud her for å forløse. Those that are young at heart. Og for å vekke opp dem som har hjerte. Hallelujah! There is a move of God afoot. Det en bevegelse av Gud. Now let me tell you, when we had the largest youth ministry in America. La meg fortelle dere, vi hadde største ungdomsbevegelsen i Amerika. Everybody in the church was involved. Alle i menigheten var involvert. Right. My father was like 76. Min far var 76. He was in charge of the front door. Han hadde ansvar for frontdøren. He stood there and greeted the young people, patted them on the back. Velkommen, de unge. Klappet dem på skuldra. All the women were back there cooking hot dogs and hamburgers. Kvinnene var bak der, stekte burger og pølser. Everybody was involved. Alle sammen var involvert. The older people facilitated the move of God. De eldre folka var med på å bevege Guds bevegelse. It takes everyone. Det tar alle sammen. Because what God is going to do. For det Gud vil gjøre. He is going to bring in so many young people. Han skal bringe så mange unge. They will need mentoring and parenting. At de trenger masse mentorer og foreldre. And if you do nothing, if you do nothing but give a hug at the front door. Og hvis du ikke gir noe, men bare gir en kram. You are giving life. Så gir du liv. Don't think that this is just something for the youth. Ikke tro at det bare noe for ungdommer. It's for God's people. Det for Guds folk. And it is coming. Og det kommer. Listen to the words of the prophet. Lytt til ordene av profetien. It is coming. Det kommer. And it's coming quickly. Det kommer. It's coming quickly. Det kommer fortere. One of David's mighty men. En av Davids mektige menn. Was Eleazar. Var det Eleazar. And the enemy started coming. Og fienden begynte å komme. And the rest of David's 36 guys. Og resten av Davids 36 folk. Started to retreat. Begynte å trekke seg tilbake. And the Bible says. Og Bibelen sier. Eleazar said, I will not retreat. Eleazar sa, jeg skal ikke trekke meg tilbake. Somebody say, I will not retreat. Men noen sier, jeg skal ikke trekke meg. And he's fighting all the Philistines. Og han slåss mot alle filisterne. By himself. Alene. And everybody looks and said, og alle sammen ser og sier, if he's going to stay strong, hvis han skal stå der sterk, I'm going to come back and fight. Da skal jeg komme tilbake og krig. All God needs is one. Alt du trenger en. That will not compromise. Som ikke komprimer. Stand. Stå. That will not compromise. Som ikke vil gå på kompromis. You may be seated. Ja, vennlig sitt. Thank you. Takk. Listen to me. Lytt til meg. When you're obedient. Når du lydig. In special forces. I spesialstyrken. It's time to get paid. Så det på tide å da få betalt for det. David shows up in 1 Samuel 30. David dukker opp i 1. Samuel 30. All of their wives have been kidnapped. Alle konene har blitt kidnappet. All of their children have been kidnapped. Alle barna har blitt kidnappet. All of their belongings have been stolen. Alle eiendelene har blitt stjålet. It's at a place called Ziglag. Det på det stedet kalt Ziglag. And even og selv om his closest friends, hans nære venn, were looking at him. Så på ham. They're going, we're going to stone you. Vi skal stene deg. And the Bible says, here's what special forces do. Her det spesialstyrken gjør. Special forces know how to encourage themselves. Spesialstyrken vet hvordan de skal oppmuntre seg selv.
Every day. Hver dag. I look in the mirror. Så ser jeg I speilet. And I say, you're special forces. Du spesialstyrke. No weapon formed against you will prosper. Ingen våpen som smidd mot deg skal ha framgang. I am the head and not the tail. Og ikke han. It only takes a few. Det tar bare noen få. It only takes a few. Det tar bare noen få. The glory of God. Guds herlighet. There's a movie. Det en film. In America. I USA. That Demi Moore played in. Som Demi Moore spilte in. And it was called G.I. Jane. Og den heter for G.I. Jane. And it was about a woman. Det handler om en kvinne. Who decided she wanted to be a Navy SEAL. Som bestemte om at en kvinne ønsker å gå I spesialstyrken. And they said that's impossible. De sa at det var umulig. A woman cannot do that. En kvinne kan ikke gjøre det, gå I marinen. Listen to me, women. Lytt til meg, kvinner. In the spirit. I det åndelige. There's nobody as strong as you. Så det ingen som så sterk som deg. Reap. Laugh. Women. Kvinner. Oh. There's nobody as strong as you. Ingen så stark som deg. I'm 6'4". Jeg 6'4". I weigh 250 pounds. Jeg veier 250 pund. My wife is 5'2". Kona 5'2". And weighs 105 pounds. Veier 105 pund. But in the spirit. Men I det åndelige. She's special for. Så jeg spesialstyrke. She's this tall. Hun så høy. She will say to me. Hun vil si til meg. Don't forget who you are. Ikke glem hvem du Don't forget who you are. Ikke glem hvem du Du skapt for det. Du født for det. Special forces. Spesialstyrke. You need a circle around you that believes in you. Dere må ha en sirkel rundt dere som that tror på dere. Believes in you. Som tror på dere. God sent me here from America to tell you. Gud har sendt meg hit fra Amerika for å si til deg. God believes in you. Gud tror på deg. I believe in you. Jeg tror på deg. And something great is about to happen. Og noe stort I ferd med å skje. This is your time. Det din tid. This is your time. Det din tid. Now watch this. Okay, se på det här. Special forces. Specialstyrke. Know their name. Vet sina namn. Now I'm not talking about. You heard me talk the other night. What the name your mommy and daddy gave. Du hörde igår så fortalte om namnet som föräldrarna gav dig. But if I was to say. Men jag skulle säga. Your name, your first name. Första namn. Heidi. Heidi. If I. I was to say Heidi. Vi ska se Heidi. What does Heidi mean to you? Vad betyder Heidi för dig? What's the one word that describes Heidi? Vad är ordet som beskriver Heidi? Faithful. Trofast. Caring. Omsorgsfull. Loving. Ja. What? Super positive. Super positive. Yeah. Okay. What? Give me her name. What's her name? No, no, her real name. What do you, what's her word? Warrior. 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 Fighter. Krieger. Yeah. What? Va? What? Truth. Sannhet. Fighter. Faith. Trofast. Fire. Fire. Ild. What's her name? Vad är hennes namn? Warrior. Krieger. Faithful. Trofast. Loving. Anointed. Woo! Loving. Comfort. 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 Trusted. Faithful. Trofast. Shepherd. Shepherd. Fører. Wisdom. Wisdom. Loyal. Loyal. What is name? Angel. Social. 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 Fearless. Fearless. Happy. Happy. Thankful. Thankful. Takknemlig. What's his name? Hva hans navn? No, not Hans. Worship. What? Faithful. Faithful. Trofast. Loyal. Loyal. Sorry. Calm. Rolig. Pastor. Pastor. Mild. Mild.
loving. Älskvärdig. Judah. Judah. Spiritual. Andlig. Warrior. Salva. Light. Lys. What's his name? Vad är hans namn? Leif Inge. Dad. Fad. Loyal. Loyal. Ultimately positive. Prophetic. Prophetisk. Do you understand? Förstår du, okay? To be special forces. Du måste vara specialstyrka. You have to know who you are. Så du vet vem du är. And you best to find that. Och bäst att finna. By seeing what other people call you. Vi har sett vad andra människor kallar dig. Levi. Levi. What's his name? Vad är hans namn? Warrior. Kriger. Huh? Fighter. En kriger. Strong. Stark. Courageous. Vill. Motlös. Crazy. Full av mot. You cannot lead kids and not be crazy. Du kan inte leda ungdom och inte vara galen. Du måste vara galen. Karismatisk. Isaiah 48. Jesaja 48. How should my name be polluted? Hvordan skal mitt navn bli rana? I will not give my glory to another. Jeg vil ikke gi min ære til noen andre. God wants to give you the glory. Gud vil gi sin ære til deg. But you cannot claim it for yourself. Men du kan ikke ta det til deg selv. Yes? Ja. When you ask special forces. Når du er spesialstyrke. And that come from Norway. Som kommer fra Norge. They're not fighting for themselves. Så slåss de ikke for seg selv. They're fighting for Norway. Men for Norge. And their brothers och sina bröder, and their sisters och sina systrar. We fight because we have a purpose. Kriga för att vi har en hensikt. Every day, varje dag, there are people. Så det är människor that need to be, they need som to be helped och vara hjälpt. Special forces realize. Specialstyrkor vet, realiserar. Payday is coming. Att betalningsdagen kommer. Everybody say payday is coming. Löningsdag kommer. How many of you would like more money? Hvor mange som vil ha mer penger? Yeah! This is not a trick question. Det her ikke et lurespørsmål. Let's look at it. La oss se på det. Matthew 16:27. For the Son of Man shall come in the glory of his Father. For menneskesønnen skal komme i sin himmelske fars herlighet. With his angels. Med sine engler. Then. Og da. He shall reward every man. Då ska han belöna var enkelte. According to his word. I förhåll till sina gärningar. God. Gud. I was doing. Oh, jag drev och gjorde. A conference last week with Jesse Duplantis. Ja, den konferensen förra veckan med Jesse Duplantis. And the news media has come after. Och media kom efter. He has four jets. Han har fyra. Free. He said to me. Han sa till mig. If that's true. Hvis det er sant. Somebody has stolen three of my jets. Så det er noen som har stjålet tre av mine jetfly, hvis det er sant. He said, I have a beautiful home. Han sa jeg har et fint hjem. During Hurricane Katrina. Og så har vi den orkanen som kom, Katrina. He gave the poor $4 million. Han ga til de fattige $4 million. Nobody wants to say that. Ingen vill säga det. So one religious person said. En religiös person sa, I can't believe. Jag kan inte tro. That as a man of God, that en Guds man, you would live in a big, beautiful house like that. Så bor du ett stort, fint hus som det här. And Jesse said. Och Jesse sa, that's strange. Det är märkligt. I was feeling that God told me. Jag kände att Gud sa till mig. To give you that house. Att jag skulle ge det till dig. The man said, "Oh, mannen sa, oh, hallelujah! Oh, yeah, hallelujah! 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 Special forces. Specialstyrka. God makes sure. Gud passer på. They get paid first. At de blir betalt først. Special forces. Specialstyrka. Must have un." Compromising beliefs. Må ha ukompromissert tro. That the word of God is the truth.
på at Guds ord sanne. You cannot. Du kan ikke. You have to stand with this word. Stå på dette ordet. The Bible says. Bibelen sier. And Mark 8:38. Markus 8. Whosoever. Enhver shall be ashamed of me. Som skammer seg over meg. And my words. Og mitt ord. In this adulterous and sinful generation. I denne tiden med de troløse. The Son of God. Så vil menneskesønnen. Will be ashamed of them. Skammer seg over dem. Let me tell you. La meg si til deg. There's a lot of people. Det mange mennesker. Preaching a message of compromise. Som forkynner et budskap om å gå på kompromiss. They are telling you. De forteller deg. You do not have to be discipled. Du trenger ikke å bli disippelgjort engang. There's just grace for everything. Det bare nåde for alt. There's a lot of paths to God. Det masse pastorer. You don't have to go through Jesus. Du trenger ikke gå gjennom Jesus. Let me tell you that's a lie. La meg si at det løgn. The word of God is the truth. Guds ord sannhet. And the Bible says. Og Bibelen sier. If you change one word of it. Hvis du forandrer ett ord av det. He says you'll be guilty of all of it. Så sier han, så skal du faktisk bli skyldig i alt av det. Let me see if you believe that. La meg se om du tror på det. Stand! Stop! This is an army! Det en armé! Be seated. Vær vennlig sitt. Special forces. Spesialstyrka. Know that somebody's in charge. Vet at noen har ansvaret. In other words. Med andre ord. Who's leading the dance? Hvem som leder dansen? Now I don't know if you've ever danced with somebody. Har dansat med någon? But somebody has to lead. Någon måste leda dansen. Because if two people are trying to lead the dance, två människor prövar leda dansen, it looks like they're fighting. Så ser det ut att de krangler. Slåss. The Holy Ghost says. Den helige ande säger. I will guide you. Jag vill leda dig. Into all truth. In i all sanning. I am leading the dance. Leder dansen. Every day. Hver dag. The Holy Spirit says. Så sier den hellige ånd. Will you dance with me? Vil du danse sammen med meg? He's your dance partner. Han din dansepartner. You're not the boss. Du ikke sjefen. Special forces. Spesialstyrka. Don't brag on themselves. De går ikke å skryte av seg selv. You brag on God. Du skryter av Gud. But do you realize? Men innser du? When you tithe. At når du gir tiende. When you give. Når du gir. You are in partnership. Så du i partnerskap. With the most wealthy, powerful being on earth. Med den mest influensa, vellykket väsen som finns. If Bill Gates. Hvis Bill Gates. That owns Microsoft. Som äger Microsoft. Worth billions of dollars. Vart biljoner av dollar. Was to say to you. Skulle ha sagt till dig. I would like to. Jag har lust till. Make you a partner. Och gör dig en partner i min förretning. If you'll give me 10%, hvis du gir meg 10% of your income, av din det du tjener, I'll personally, skal jeg personlig, bless the 90%. Velsign de resten 90%. I will back every business endeavor you do. Jeg skal faktisk backe opp enhver ting og business du med. For just 10%. For bare 10%. Bill Gates. That's my word. Okay, det mitt ord. You would be so excited. Dere ville vært så gira. Oh my God! I shook hands with Bill Gates! Jeg tok Bill Gates i hånda. I can't believe it! Jeg kan ikke tro det. Bill Gates and I are in partnership together! Bill Gates og jeg sa at vi var samarbeidspartner sammen. You would be screaming everybody in the neighborhood! Du kom til å hyle over hele nabolaget. Selfie! En selfie! Me and Bill! We're like this, Bill. Vi er som her. We're partners. Og vi partnere. When you tithe. Når du gir tiende. When you. Are y'all listening to me, Norway? Lytter dere til meg, Norge? When you tithe. Når du gir tiende. You're in partnership. Så du i partnerskap. With God Almighty. Med Gud den allmektige.
Oh my goodness. Åh, kära vänner. I love this. Jag älskar det här. I love this. Special forces understand. Specialstyrka förstår. The law. Loven. Of reciprocity. Or what you give om det, is what om you receive. Så höste. Loven om att så höste. John 17:1 says. Johannes 16:1 säger. Jesus says, glorify your son. Jesus säger, härliggör mig, din son. So I can glorify you. Så jag kan härliggöra dig. I have glorified you, my father. Jag har härliggjort dig, min far. On earth. På jorden. Now, father. Nå, far. Glorify me. Härliggör mig. With the glory. Med den härlighet. You had for me. Som du hade för mig. Before the foundation of the earth. För grundläggelsen av jorden. Are you listening? Lyssna igen. Before the earth was made. För jorden var lagad. God set aside glory for you. Så satt Gud till sides härlighet till dig. He made glory for you. Han härliggjorde dig och satte till dig. Before the earth was made. För jorden var skapt. All he wants to know is. Allt han vill veta är. If you glorify him. Om du härliggör han. On earth. På jorden. He has glory. Så har han härlighet. For you. För dig. Ah, that was. Thank you, thank you. That was perfect. Det var perfekt. Special forces. Specialstyrka. Listen to this. Lyssna det här. What voice do you hear? Vilken stämma är det du hör? And what voice do you remember? Och vilken stämma är det du husk? Special forces. Specialstyrka vet. The Bible says, "Take heed what you hear." Bibeln säger, ta till rätta det du hör. How many of you have ever got a word from God? Hur många av er har fått ett ord från Gud? You were in your prayer room. Du är i bönerummet ditt. And oh my God! Åh, kära vänner! I can do anything. Jag kan göra vad som helst. And when you came out of your prayer room, när du kom ut av bönerummet, the enemy goes. Så kom fienden och säger han, "You can't do that." Du kan inte göra det. That's not good. Det fungerar inte egentligen. You're really not healed. Du är egentligen inte helbredd. Your faith doesn't really work. Tro det fungerar egentligen inte. The question is. Spörsmålet är. Who has your ear? Vem har ditt öra? Amen. From God's mouth to my ear. Från Guds mun till mitt öra. That's Jewish saying, right? Yes, det var det du sa. From God's mouth. Från Guds mun to my ear. Till mitt öra. This is who I listen for. Den jag lyssnar till. That voice. Den stämmen. That voice. Den stämmen. That voice. Den stämmen. That says. Som säger. Satan is a liar. Satan är en lögner. He will burn in fire. Han ska bränna i helvete. Every time. Varje gång. Before I speak. För jag tal. I will look over to Deborah, my wife. Så vi ser på Deborah. And I will say. Jag vill se. Somebody's going down tonight. Någon ska falla ner. And it's not me. Och det är inte mig. It's not me. Och inte mig heller. So it must be the devil. So it must be the devil. Så det är Satan. I'm not going down. Jag ska inte gå ner. Let me see where you are. Ska vi se var vi är. Stand! Stå! God, I love you! I love you! Jag älskar dokken! Special forces are ready! Special styrka är klar! You may be seated. Varsågod sitt. 2 Peter. Andre Peters 1:16. Says, but you are eyewitnesses of his glory. Men dokken är ögonvittna av hans härlighet. For he received from God the Father. För han fick från Gud far. Honor. And glory. Ära och härlighet. Now let me tell you the motivation for being special forces. Låt mig berätta motivation för varje specialstyrka. The motivation för specialstyrka is this. Är det här? Is God? Att Gud to look down som ser ner on you. På dig. Come here. Kom hit. This is what you hear. Det här är det du hör. God looks down and says, Gud ser på deg og sier, "You are my daughter." Du er min datter. In whom I'm well pleased. I deg jeg veldig fornøyd og har velbehag i. Listen to her. Lytt til henne. Yes. Let me tell you what God says about special forces. Hva Gud sier om spesialstyrke.
You're mine. Du är min. You're my children. Du är mitt barn. I am so proud of you. Jag är så stolt över dig. I am so proud of you. Jag är så stolt över dig. Those young people. De unga människan. That led 50 to Jesus. Led 50 till Jesus. This is what God said. Det är här Gud säger. Those are my children. Det här är mina barn. And whom I am well pleased. Dem är väldigt förnöjd med. I'm listening for that voice. Jag lyssnar till den stämmen. I'm listening for that voice. Jag lyssnar till den stämmen. I can't wait. Och jag kan inte vänta. I ran track. Jag har ran track. In college. Ran track. If I I ran track. I ran. Jag löpte fridat. I ran the hurdles. Jag löpte. Had I grown up in Norway? Hade jag gått upp I Norge? I would have been the fastest guy in this whole nation. Så det varit den raskaste I hela nationen. In real time. Ja, det äkta. I could run. Jag kunde löpa. And jump over 5 hurdles. Och hoppa över 5 såna här sån häckla. 60 yards. 60 yards. In 7 seconds. På 7 sekunder. 60 yards runt 60 meter. So when I would start to run. När jag började löpa. Sometimes I was running against the fastest men in the world. Många gånger löper mot de raskaste män I hela världen. And my dad. Och min far. Had this whistle. Hade en flöjta. I can't do it. Jag kan inte göra det. He could do like this. Who could do a whistle like that? Sån. That whistle. Sån var det. And I would be. There'd be thousands of people in the stands. Det ville vara tusen som ville stå. And if I could hear that whistle. Och hvis jag kan höra den flöjta. I never lost. Så tappade jag aldrig. Because my daddy was there. För min far var där. All I had to hear was. Allt jag tänkte höra var. He would do two little things. Tit tit. Vill jag sånt. Tit tit. I would be getting in the blocks and I go. Kursen gick det. You're going to lose. You're going to lose. Du ska tappa. All of you are going to lose. Jag ser på dig. Because my daddy's here watching me. För min pappa här och ser på mig. How many of you know that every day you live, God is saying, "So see good." That's my children. Damn, I mean they're born. You, I'm so proud of you. Jeg så stolt over deg. You're not going to lose. Du skal ikke tap. If God be for you, hvis Gud for deg, who can be against you? I'm special forces. Och jag är specialstyrka. I'm special forces. Jag är specialstyrka. Let's see. Låt oss se. Stand. Stå. I love you. Jag älskar dig, kid. Varsågod sitt. Special forces. Specialstyrka. Never. Aldrig. Lose their confidence. Tapp aldrig deras tillit. Selvtillit. The Bible says. Bibeln säger. Cast not away your confidence. Kast inte bort din frimodighet. Because it has great recompense of reward. För den har stor lön. Listen to me. Lyssna till mig. Look at somebody and say. Se på någon och säg. I'm confident. Jag är frimodig. And who God has put me. Eva Gud. And what God has made me to be. Och sagt det ska göra. Look at somebody and say I'm confident. Jag är frimodig. I will not lose my confidence. Jag ska inte missa min frimodighet. The people all across Norway. Folk runt I Norge. The enemy has tried to steal your confidence. Fienden vill stjäla din frimodighet. But my faith is in God. Men min tro är I Gud. I'm confident in who He is. Full frimodighet I han och full tillit till han. Special forces know. Specialstyrka vet. That you have no limits. Att du har ingen begränsningar. You have no limits. Du har ingen begränsningar. In Hebrews 1. Hebreerbrevet 1. Chapter 1 verse 3. Kapitel 1 vers 3. The Bible says. Bibeln säger. That Jesus. Att Jesus. Has sat down. Har satt där. At the right hand of the Father. För Faderns högra hand. God. Gud. Jesus. Jesus. And he sat down right here. Satt rätt ner där. And he says, okay. Han säger okay. It's time for special forces to take over. Det är tid för att specialstyrkan ska komma och ta över. I'll come back. Jag ska komma tillbaka. When you make this earth my footstool. Gör den här jorden till min fotskala. Let me announce to Norway. Låt mig proklamera för Norge. Denmark. Danmark. Sweden. Sverige. Netherlands. Nederland. Jesus is counting Jesus. On us. Jesus räknar med oss. He is counting on us. Han räknar med oss.
to be his special force. Till att vara hans specialstyrka. Special forces understand. Specialstyrka förstår. Every day. Varje dag. Is a treasure hunt. Är faktiskt en skattejakt. You're either going to look for treasure, or you're going to be a trash collector. Eller så är du en som tar emot soppel, en som plockar soppel. If you look for bad, you're going to find bad. Hvis du lukker etter feil, hvis du ser etter feil ting, vil du finne feil. But if you look for treasure, hvis du ser etter skatter. I see the treasure in you. I see the treasure in you. Look at that treasure. Look at that treasure. Oh, I see. Oh, I see. Oh, my God. There's treasure everywhere. Now the Bible says that he has put his glory, his treasure, in earthen vessels. I tom, I kar, that's kar. Okay. They're okay. You're a treasure. Du en skatt. You're a treasure. Du en skatt. Turn to somebody and say. Snu deg til noen og si. You don't know who you're sitting next to. Du vet ikke hvem du sitter ved. I'm a great treasure. Jeg en sterk skatt. Turn to somebody else. Snu til en andre og si. You don't know who you're sitting next to. Du vet ikke hvem du sitter ved. I am a great treasure. Jeg en stor skatt. And tell them, og si til dem, I'm also very powerful. Jeg også veldig mektig. I'm also very powerful. Jeg også veldig mektig. I'm special forces. Jeg spesialstyrke. Special forces. Spesialstyrke. Loves praise from God elsker more than praise from people. Ære og pris fra Gud mer enn anerkjennelse ære fra mennesker. Yep. Yep. I love you to say. Hey, elsker at dere klapper. Oh, that's such a good message, Brother Dwayne. Budskap, Brother Dwayne. But it really doesn't matter to me. Men det spiller ikke noen rolle til meg. Because I know Dad thinks I do a good job. Jeg vet at pappa synes jeg gjør en god jobb. So if you say great, hvis dere sier bra, I say thank you. Sier takk. If you say you're a bad preacher, så sier dere en dårlig forkynner. I say thank you. Så sier jeg også takk. If you say, Soxie, you're not good looking. Du ser ikke bra ut. I will say, så sier jeg, you're blind. Du you cannot see. Du kan ikke se. Okay. Special forces. Specialstyrka. We declare his glory. Vi proklamerer hans herlighet. And his love. Og hans kjærlighet. To the lost. Til de fortapte. I'm telling you. Jeg sier til deg. It's time you tell the lost how special God is. Det på tide at du forteller de fortapte hvor spesiell Gud er. Hvor mye han elsker dem. How much he wants to do for them. Hvor mye han ønsker gjennom dem. You need to write in, call in. Du trenger å skrive inn, ring inn. And give somebody's name. Og gi noens navn. We need to pray for them. Vi trenger å be for dem. That they will find Jesus. De skal finne Jesus. There is nobody. Det ingen. That Jesus can't reach. Som Jesus ikke kan nå til. Through you. Gjennom deg. Because of the love, I will love you. Jeg vil elske deg. Till you have to give in. Till du bare kommer med, till du gir in. The craziest young people. De villeste unge menneskene. Older people. Eldre mennesker. I just keep loving them. Jeg bare fortsetter å elske dem. And loving. Og elsker dem. And they would say mean things. Han sier til meg takk. I just keep loving. Jeg bare fortsetter å elske dem. And finally, og til slutt, the love of God will break them down. Så vil Guds kjærlighet bryte dem ned. They don't know how to handle that kind of love. Because we love unconditional. Vi elsker ubegrenset. That's our strategy. Det vår strategi. That's our strategy. Det vår strategi. The word of God says in Psalm 66:18. Neither have you seen my glory. Ikke enda har du sett min herlighet. But you will declare my glory. Men du vil proklamere min herlighet. Among the Gentiles. Blant folkeslagene og hedningene. I listened to Pastor Inger talk today. Jeg har lyttet til Pastor Inger. She said every time we go to Israel. Vi går til Israel. We see that people are more hungry. Så ser folkene mer sulten. We have a world. Vi har en verden that is so lost. Som så fortapt. So lost. Så fortapt. And
They don't think that church has anything for them. Och de vet inte och de tänker att menigheten, kyrkan inte har något för dem. But if you're special forces, men hvis du speciell styrka, you will find a way. Så vill du finna en väg. To love them. Till att älska dem. Where they will say. Där de vill se. I need the Jesus that you have. Jag trenger den Jesus som du har. My friend. Mina vänner. In London. I London. After I preached about special forces. Att jag förkynt om specialstyrka. He said. Så sa han. You can be one of three people. Du kan vara en av tre människor. You can be pampered. You can be peppered. How many of you know Christians like this? Hur många av er känner såna kristna? They come to church every week. De kommer till menighet varje vecka. Are you okay? Och går det bra med dig? I know it's been tough. Jag vet att det har varit tufft. But you're going to be okay. Men du vill bli okej. Here, let me burp you. Låt mig trösta dig. Okay. Ta honom där. Okay. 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 All right. Or eller you come to church to be pastored. Till att bli pastoriserad. Somebody comes. Någon kommer. I love you. Jag älskar dig. I pray for you again. Jag ber för dig igen. Och igen. And again. Och igen. And I disciple you. Jag disciplinerar dig. Pampered. Pampered. Pastored. Bleja. Bleja, ja. Skifte blejer. Or you become paratroopers. Eller du blir sån fallskärmhoppare. Fallskärmjägare. Paratroopers. Fallskärmjägare. Are the people. Är de. They go way up in the air. Går högt uppe. In a plane. På ett fly. And then they jump out. Så hoppar de ut. Behind enemy lines. Bakom fiendens linjer. To do things that people think are impossible. Folk tänker är omöjligt. I am a man of faith. Jag är en troens man. I love to jump out and trust God. Jag älskar att hoppa ut och stole på Herren. And watch what God will do. Se vad Gud vill göra. Because fordi if you're a light, hvis du är ett lys, you don't know that you're needed until you're in darkness. Att du trängs för du är i mörker. The greatest Christians, de starkaste, flottaste, are usually the craziest hellraisers. De villaste som bara går emot helvete. I had two young men. Jag hade två unga män. I started preaching to young people. Jag började förkynna till unga folk. And they would come by my meeting and throw beer bottles. Och de kom in och mötte mig och kastade ölboxar. Out on the parking lot, and they would. Runt på parkeringsplatsen. They, I would be trying to preach it. They would be just beeping their horn. Then they would stop and just scream profanity. Och bara skilt I villighet. And one day, och en dag, one of them got in bad trouble. En av dem kom I stora problem, vanskeligheter. And without asking, utan att spär, I just showed up at his house. Så bara dukade upp I huset hans. And I said, I'm here to help you. Jag är här för att hjälpa dig. And he said, why would you come help me? Varför ska du komma hjälpa mig? I've tried to ruin your ministry. Jag har försökt för din tjänste. I said, you're exactly who I'm looking for. Du är akkurat den jag ser efter. And when God saved that young man, och Gud frälste den unge mannen, by himself, ved han själv, he brought about 400 youth, 400 unga, to our youth ministry. Till våra unga ungdomsmöte. God can save anyone. Gud kan frälsa vem som helst. You need to write down the list. Du måste skriva ner förbön. I need God to save these people. Jag tränger Gud ska frälsa dessa människor. I need God to save these people. Jag tränger Gud ska frälsa dessa människor.